velkommen til Fredrikstad Litteraturhus og denne digitale lavterskelsendingen, som i år en erstatning for den nasjonale lavterskelkonferansen. Det Korhus Øst og Korhus Oslo, som etter oppdrag fra Helsedirektoratet har samarbeidet om denne sendingen, som en del av nasjonal overdosestrategi. Vet du at det jobbes for at alle kommuner skal ha motgiften naloxen tilgjengelig til sine brukere, pårørende og ansatte i tjenestene? Kan du identifisere en GHB-overdose? Og lurer du på hva brukerne selv tenker om lavterskeltilbud? Folkehelseinstituttet har lansert overdosetallene for 2019. Hva ligger bak disse tallene? Og hvordan skal vi jobbe videre for å hindre at flere dør av overdoser? Vi har med oss Kristin Hanoa fra Folkehelseinstituttet, som skal snakke om risikofylte inntaksmåter av narkotika. Behov for mer kunnskap. Vær så god. Hei. Tusen takk for invitasjon til denne digitale lavterskelsendingen i så fint fora. Jeg da med på et prosjekt som ønsker å øke kunnskapen om risikofylte inntaksmetoder av narkotika, og som jo da knytter seg til sprøytebruk og injisering av narkotika. Det jo den inntaksmåten det knyttet størst fare ved, både i forhold til overdose og også andre helseutfordringer. Og mange av de som hører på sendingen i dag kjenner sikkert veldig godt til det. Jeg har også jobbet i lavterskel og med folk i aktiv rus og spesielt sprøytebruk, og kjenner også til disse ulike helseutfordringene. Dette da et samarbeid mellom Velferdsetaten og Folkehelseinstituttet. Og jeg da så heldig å jobbe sammen med Ola Rød Bilgrei, Kristin Buvik og Linn Gjersing. Linn har jo i dag presentert de siste tallene for overdoserelaterte dødsfall i Norge. Og bakgrunnen for prosjektet, og som Linn har skrevet om tidligere, jo at Norge har hatt et relativt stabilt og høyt antall narkotikautløste dødsfall siden 2003, og med et gjennomsnitt på 266 dødsfall i året. Og i nasjonal overdosestrategi fra Helsedirektoratet så flere tiltak for overdosingforebygging introdusert. Og et av tiltakene jo da at man ønsker å få de som injiserer over til mer skånsomme måter å bruke på. Og hvor det har vært fokus på først og fremst røyking av heroin i norsk sammenheng. Norge har jo en ruskultur hvor sprøytebruk utbredt, og det godt dokumentert, og det å røyke heroin reduserer faren for overdose betraktelig sammenlignet med å injisere. Så dette en kvalitativ undersøkelse, og formålet at forbedre og kunne forebygge overdoser og eller risikosituasjoner der det skjer, så det behov for mer kunnskap om risikohåndtering blant personer som bruker rusmidler med sprøyte, og situasjonene hvor bruken foregår. For å få mer kunnskap fra personer selv som bruker sprøyter, og deres erfaringer og synspunkter, så var kvalitative intervjuer det som kunne gi best mulighet til å fange opp flest mulig dimensjoner ved problemstillingene. Så for å få en viss bredde i utvalg av personer, rusmidler og kontekster i ulike byer, så gjennomførte vi 80 intervjuer, og vi var da i disse 5 byene: Oslo, Bergen, Trondheim, Stavanger og Sandnes. Intervjuene var anonyme, og deltakerne ble rekruttert fra ulike lavterskeltiltak i de ulike byene. I intervjuene så har vi da fokusert på en rekke temaer, og flere av dem ser vi at det viktig å få sett enda nærmere på i tiden fremover. Men i dag skal jeg kort si noe om følgende temaer. Jeg skal først si noe om sprøytebruk, hva det handler om sammenlignet med andre inntaksmetoder, og også deltakernes perspektiver på risiko knyttet til injisering,
Jeg skal også si noe om intervjupersonenes bruk av risikostrategier og også omstendigheter som kan gjøre at risikohåndtering noen ganger også kan komme litt mer I bakgrunnen. Linn Gjersing har tidligere gjort en studie blant brukere av opioider og eller sentralstimulerende midler. Og hvor de fleste da oppga at de injiserer alene. Så det var også behov for mer kunnskap knyttet til dette med å være alene når man injiserer, og hva de tenker om det. Og som nevnt så det jo stor risiko knyttet til sprøytebruk, både I form av sosiale konsekvenser, som for eksempel stigma, og også helseskader, som for eksempel hepatitt, absesser og ikke minst overdose. Og alle vi snakket med I denne undersøkelsen hadde erfaringer med denne type konsekvenser. Og da jo også spørsmålet, altså sprøytebruk og injisering, hva handler det om? Og den kanskje noe paradoksale attraksjonen ved sprøytebruk til tross for disse skadene de forteller om. Og hvilke sider ved sprøytebruk det de da trekker frem som vesentlige, som de gir mening og som trumfer andre og mer skånsomme måter å bruke på? I intervjuene så var det blant annet disse fire tema som skilte seg ut. Det vil da si rask og intens virkning, ritualer knyttet til sprøytebruk, en devaluering av andre inntaksmåter og hvordan sosial interaksjon og læring også ser ut til å ha betydning for erfaringer og perspektiver. Og jeg skal da kort si noe om disse punktene. Et av flere temaer, det handlet om at injisering det gir rask rus. Det kunne være for å oppnå enten dette kicket som de veldig tydelig beskrev, denne intense euforien som kunne beskrives som viktigere enn veldig mye annet. Og det kunne være en rask smertestillende effekt for å bli frisk, det vil si dempe abstinenser, eller for å dempe andre fysiske eller mer emosjonelle smerter eller ubehag. Og hvor noen også uttrykte et ønske om å være veldig tungt rusa, også hvor man var helt på kanten til overdose. Flere påpekte at man kan ta stoff på andre måter, men det å måtte vente på effekten I 15, 20 eller 30 minutter, det kunne oppleves som lenge. Det kunne også se ut til at den raske rusen ble snakket om på en sånn måte at det var nærmest tatt litt for gitt at det raske det noe positivt og at det det man ønsker seg. Og som Einar her sier, det den umiddelbare effekten. Det vel derfor vi gjør det, tror jeg. Og som indikerer at man også henviser litt til hverandre for å fremheve det, og som også flere gjorde I intervjuene. Et annet sentralt tema, det handlet om ritualer knyttet til sprøytebruk. Det var et tema som tidlig dukket opp I intervjurunden vår, og uten at vi spurte spesifikt om det. Til en viss grad så ser det ut til at det ble knyttet til den mer praktiske delen av sprøytebruk. Det vil si det konsentrasjon, det små mengder rusmidler, man må passe godt på hva man gjør med kokeskje eller det man skal blande I og få alt oppi der og så videre. Men samtidig så ser det også ut til at det I stor grad handler om en opplevelse av å også være avhengig av ritualene. Og her var det da ulike deler av ritualene de trakk frem som viktige for dem. Det kunne være alt man gjør rundt koking eller annen preparering av stoffet, eller det kunne også være selve blodsvaret, det vil si der kanylen treffer blodåra og det kommer blod inn I sprøyta og selve opplevelsen rundt det. Det kunne også være en opplevelse av å være hekta på nåla, som noen beskrev det. Og som Einar her sa, at det blir et ritual du blir avhengig av, og at noen enten hadde hørt om, observert andre, som for eksempel Einar her, eller selv injisert vann hvis de ikke hadde rusmidler. Det kunne også være at man ikke opplevde effekten av injiseringen som like god hvis man ikke fikk gjort ritualet sitt sånn som man pleide. I stor grad så ble ritualer også beskrevet I positive ordelag med ord som forventning, eller dette her å bare være I ro med konsentrasjon og
beskrivelser av det å kose seg med ulike sider av ritualene. Det å fremme injisering fremfor andre måter å bruke rusmidler på, det innebar også en devaluering av andre inntaksmåter. Og det kunne for eksempel handle om det første punktet her, økonomi, og at man da med injisering får større effekt med mindre mengde rusmidler, og hvor det økonomiske aspektet da ble beskrevet som viktig i en ellers økonomisk utfordrende hverdag. Her ble det likevel nevnt at det å injisere ikke nødvendigvis alltid blir så mye billigere, fordi man da kunne oppleve at stoffet går raskere ut av kroppen, og at man dermed bruker oftere. Så det ble nevnt, men det var mindre fokus på det argumentet. Alle vi snakket med hadde brukt rusmidler på andre måter enn med sprøyter. Alle hadde brukt på andre måter før de begynte med sprøyter, og noen byttet også på i perioder fordi de hadde problemer med årer, eller at de andre på andre måter hadde lyst til å ta litt mer vare på helsa si. Likevel forteller da flere at de går tilbake til sprøytene, og hvor de da beskriver negative erfaringer med andre inntaksmåter. For eksempel at de ikke liker lukten av heroin, at de blir kvalm av den lukten når de røyker. Eller om neseskader ved mye sniffing, for eksempel av amfetamin. Og hvor de hadde også informasjon fra andre som de kjente som brukte rusmidler, om helseskader fra andre inntaksmåter, og var da bekymret for at de selv kunne få disse skadene. Og i den forbindelse så ser det ut til at det var flere som opplevde å ha erfaringer med, eller at de hadde lært i sitt sosiale miljø at injisering det var den reneste måten å bruke på. Fordi når man injiserer, så filtrerer man bort avfallsstoffer i løsningen, sånn at det ikke kommer inn i blodbanen. Sånn at injisering ble ikke alltid nødvendigvis sett på som mer skadelig enn andre inntaksmåter. Men punkt nummer tre her. Ved devaluering av andre inntaksmåter så var det også flere som fortalte at de opplevde den samme mestringen som med sprøytebruk. Og hvor det er beskrivelser av at man er i et miljø hvor det er sprøyter det i større grad er fokus på, og som snakkes om, læres bort, og hvor andre bruksmåter kunne komme litt mer i bakgrunnen. Sånn at man har erfaring med sprøyter, og flere fortalte at de manglet mestring da når det gjaldt for eksempel røyking av heroin. Og som Trygve her sier, at han hadde brukt i så mange år, men at han ikke hadde fått til røykingen. Og flere sa at de var åpne for røyking, at de for eksempel likte den sakte rusen, og at den også var mer sosial, også mer sosialt akseptert. Men at de hadde ikke fått det helt til, sånn at de snakket om mestring, og delvis da også tilbake til økonomi, og faren for at mye av rusmidlene da bokstavlig talt går opp i røyk, hvis man opplever at man ikke får det helt til. Det vi også fant i denne sammenheng, og som også er viktig i disse fortellingene, det er ikke bare de enkelte fordelene de påpeker ved injisering, men også hvordan disse perspektivene ser ut til å ha utviklet seg over tid i samspill med andre som bruker sprøyter, som for eksempel Terje og Asbjørn beskriver det her. Så ved å være mye sammen med andre som injiserer, og ved å observere effekter, hvordan man gjør det, høre andre snakke om det, kanskje snakke om positive virkninger eller fordeler ved å injisere. Så fortalte flere om hvordan de gikk fra å være redd sprøytebruk og ha dype bekymringer og negative holdninger til det. Og som Terje også er inne på her, at det var en veldig terskel for han å bryte. Og over til å oppleve det som mer hensiktsmessig eller meningsfullt, eller som Asbjørn forteller her, at det var måten å gjøre det på. Og også det å ha felles opplevelser og referanser.
Men I tillegg til en devaluering eller beskrivelser av opplevde eller potensielle ulemper eller skader ved andre inntaksmåter enn injisering, så fortalte de også om oppfatninger av risiko knyttet til sprøytebruk. De fleste fortalte her om mange av de samme faktorene, og som de anså da som spesielt skadelige eller risikofylte, og som de selv også fortalte at de hadde erfaringer med. Og de fortalte da først og fremst om disse to faktorene, helseutfordringer og overdosefare. Da skal jeg kort si noe om de punktene også. Negative opplevelser ved injisering og fare for helseskader. Det ble for eksempel knyttet til, og som jeg allerede har vært inne på, dette å få abscesser, hepatitt, det å bomme på årene når man skal injisere, og også det å få synlige arr som følge av sprøytebruk. Flere beskrev større eller mindre smerte i forbindelse med denne type skader, og også om sykehusinnleggelser, og som for eksempel Paul forteller om her, og at han også kunne se det han kalte galskapen i det å injisere med tanke på helseskader. Og flere var også i behandling for hepatitt. Og det å få arr etter injisering kunne blant annet handle om at sprøytestikk synliggjør sprøytebruk, og hvor flere da forteller om opplevelser av stigma, og som Gunnar beskrev her, at han opplevde en viss skam knyttet til det. Faren for overdose var også et tema flere påpekte som risikofylt ved sprøytebruk. De vi snakket med hadde til dels varierte tanker og perspektiver på risiko for overdose, og særlig knyttet til risiko for egen overdose. Men de mer generelle risikofaktorene for overdose var det mer bred enighet om, og de fleste hadde også erfaring med overdoser. Her var det da flere faktorer de fortalte om, og blant annet, som Synne forteller om her, at rusfrihet etter fengselsopphold eller behandling, eller at man av andre årsaker har vært uten rusmidler en stund, senker toleransen og øker risikoen for overdose. Det hadde Synne selv også opplevd etter et fengselsopphold. Og som Gunnar her forteller, så var det også flere som nevnte at dette med underernæring eller utslitthet kunne også gjøre en mer utsatt for overdoser. Og de da snakket om viktigheten av å få nok søvn og næring. Og som Gunnar forteller her, at han var opptatt av å få i seg alle måltidene hver dag. Flere hadde også fokus på rusmidlene i seg selv som en risiko, og blant annet da faren ved å blande rusmidler. Noen mente i den forbindelse at de yngre var mer utsatt for overdose, fordi de kunne av noen bli ansett som mer eksperimentelle eller grenseløse i sin bruk av rusmidler. Men for å håndtere ulike typer risiko, så fortalte da flere om viktigheten av erfaring i forhold til hvordan man håndterer ulike utfordringer. Og det kunne blant annet være bruk av disse strategiene, det å kunne vurdere kvalitet på rusmidler, og håndtere selve injiseringen eller injiseringsprosessen, og også bruk av ulike lavterskeltjenester. For å kunne håndtere rusmidlene i seg selv, den illegale narkotikaøkonomien og risiko knyttet til det, så fortalte da flere om punkt A her, metoder for å vurdere stoffenes kvalitet. Det var strategier og erfaring basert på for eksempel smak, følelse, utseende og ved å lukte på stoffene. Og her var det ingen garantier, og flere hadde erfaringer med at rusmidler de hadde kjøpt kunne være både svakere og sterkere enn antatt. Og noen fortalte her at det var viktig å kjøpe av faste, kjente selgere. Og også at flere hadde tillit til dem og ofte ikke testet stoffene.
Men som Gunnar her forteller, at etter en stund så har man også mer erfaring med hvordan man vurderer stoffene man kjøper, og spesielt da hvis man kjøper av folk man ikke kjenner. Risiko i denne sammenheng kunne jo da ha ulike betydninger. Altså, det betyr jo at man vurderer renhet på stoffene, både med tanke på overdose, men også en annen type risiko, det å ikke bli svindlet. At stoffet de kjøper ikke er blandet ut med noen andre tilsetningsstoffer som ikke gir ruseffekt eller som gir svak ruseffekt. Eller også kunne medføre annen helserisiko. I tillegg så var det også viktig å ha kunnskap om selve injiseringsprosessen. Og hvor de fortalte om ulike grep eller måter å gjøre på ting og måter å gjøre ting på som kunne være viktig å huske på. Det kunne være både hvordan man blander ut, koker opp og ordner det som skal injiseres, og også det å lære fra andre som bruker sprøyter om hvordan man injiserer rent praktisk. Det innebærer også hvordan man balanserer doser, og som Asbjørn forteller her, at han deler ofte den første dosen for å teste kvaliteten på styrken på stoffet før han injiserer resten. Her påpekte noen at det også er en risiko å la andre blande løsningen for deg, altså det som skal injiseres, fordi da kan man ikke være helt sikker på styrken og mister da kontrollen over det. Flere fortalte også om bruk av lavterskeltiltak. Noen fortalte for eksempel at de brukte brukerrommet til å teste doser for å være i trygge omgivelser. Sånn at disse strategiene så ut til å i stor grad læres fra andre som bruker sprøyter, og hva de mente var utfordrende og hvordan løse det. Men også lavterskeltiltakene ble trukket frem i den sammenheng, og ble da beskrevet som et viktig tilskudd i en tilværelse preget av mye problemer og utfordringer. Og hvor de vi snakket med fortalte om tilbud som muliggjorde et mindre risikofylt rusmiddelbruk. For eksempel da tilgang på rene sprøyter, helsepleie og brukerrom. Og som Simen forteller om her, at det har bidratt til en større trygghet for han ved overdoser. Sånn at de utviklet kunnskap om hvordan de kunne håndtere ulike typer utfordringer eller risiko knyttet til sprøytebruk, og at lavterskeltiltakene da bygde opp under det ved å tilby informasjon og oppfordre til skadereduserende tiltak. Til tross for håndteringsstrategier i hverdagen, så kunne det også være omstendigheter i deres livssituasjon som i større eller mindre grad påvirker ulike situasjoner og bevissthet rundt fare for liv og helse, og som gjorde at bruk av håndteringsstrategier noen ganger kom litt mer i bakgrunnen, eller det kunne være vanskelig å etterleve i praksis. Og her beskrev de flere faktorer og forhold som kunne påvirke det. Blant annet disse situasjonene her, hastverk og stress. Det kunne være opplevelser av kontroll over hva man tåler av rusmidler, eller opplevelser av å ha høy toleranse, og også temaer som handlet om følelser av likegyldighet. Hastverk og stressede situasjoner kunne da påvirke vurderinger de ellers ville gjort annerledes. Ofte handlet det om abstinenser, og hvor varierende økonomi eller tilgang på stoff eller andre livsfaktorer kunne medføre at man kom i situasjoner med abstinenser, og som de da raskt ønsket å dempe. Og det kunne da medføre feilvurderinger eller mindre refleksjon over type eller mengde rusmidler de tåler. Og som for eksempel Bjørn beskriver her, at du er ikke rasjonell når du er abstinent, og da tar det første og beste.
Her ble det også nevnt at vinning, det vil si den gode opplevelsen av rusen I seg selv, ble opplevd som viktigere enn risiko for overdose, men også blant annet da I sammenheng med å bli frisk. Noen nevnte også stress rundt det å initiere ute eller det å ikke ønske å bli sett, eller at de under tyngre rus ikke hadde samme vurderingsevne som de ellers ville ha hatt. Et annet tema det handler om at man har en generell kunnskap om risiko, men hvor blant annet erfaring også kunne bidra til en opplevelse av å ha kontroll, fordi man tar I bruk ulike typer håndteringsstrategier. For eksempel det å holde seg til den samme dosen, altså at man tar den samme mengden rusmidler hver gang og prøver å holde seg til det. Og som Henning her forteller, at han har erfaring med hva han tåler. Det kunne også være opplevelser av at man har opparbeidet seg høy toleranse, og derfor ikke opplever overdosefaren som så stor, eller at den også kunne bli mer eller mindre avfeid. Og det kan jo være flere forklaringer på den type tanker eller beretninger om toleranse, men blant annet så kunne det til en viss grad se ut til å relateres til en opplevelse av at man har erfaring. Flere av de vi snakket med, de fortalte også om opplevelser av en vanskelig livssituasjon og følelser av utslitthet og en viss oppgitthet. Sånn at til tross for kunnskap om risiko, så fortalte flere om det de beskrev som likegyldighet og noen mente for eksempel at personer som bruker sprøyter, de kjenner risikofaktorer for overdose, men at likegyldighet kunne være en faktor som påvirker bevisstheten rundt det, og at man ikke alltid kunne ta for gitt at alle I enhver situasjon mest opptatt av å forebygge overdose. Her ble blant annet også frustrasjon eller mangel på håp om en bedre fremtid nevnt I forhold til hvordan man forholder seg til overdoser. Og Kristina her, hun fortalte at hun hadde hatt flere overdoser, og som hun sa her, at hun ofte hadde gamblet på om hun kom til å overleve 50-50 sjanse, og denne ambivalensen til liv og død, og som også flere fortalte om. Hun fortalte også, og I likhet med andre, at dette også kunne variere I perioder. Og det klart, dette jo sammensatt. Men som for eksempel I disse intervjuene ble nevnt I sammenheng med opplevd livskvalitet og livsfaktorer, som for eksempel kontakt med familie, hjelpeapparat eller helse. Da jeg over på det siste punktet, og livssituasjon og sosiale faktorer og hva man opplever som risikofylt, kunne også gjenspeiles I intervjupersonenes fortellinger om hvor de pleide eller foretrakk å være når de initierte. Flere fortalte at de var ofte sammen med andre, og det kunne blant annet være fordi det var mer sosialt, det var tryggere med tanke på overdose, at man for eksempel hadde samboer man var sammen med, eller fordi man trengte hjelp fra andre til å injisere. Det de likevel var opptatt av, var at hvis du skulle være sammen med noen under injisering, så måtte det være noen de følte seg trygge på dersom du skulle overdosere og trenge hjelp. Og samtidig så var det jo da faktorer som gjorde at man ofte injiserte alene. Og det var blant annet disse faktorene. En opplevelse av trygghet ved å være alene, behov for ro, konsentrasjon og det å kunne nyte rusen, og også opplevelser av stigma. Og et av de mest sentrale temaene ved det å injisere alene, det handlet da om det de beskrev som en følelse av trygghet. Flere fortalte at denne tryggheten først og fremst handlet om å være I et miljø hvor de opplevde utrygghet. For eksempel knyttet til det å bli frastjålet verdisaker hvis de overdoserer,
eller bekymring for at personer man injiserer sammen med, ikke kontakter ambulanse eller på annen måte hjelper ved overdose. Og at det ikke nødvendigvis sånn at man alltid har andre rundt seg som man føler tillit til eller samhørighet med. Anne her, hun pleide å injisere både hjemme og på brukerrom. Men fortalte at hun ofte foretrakk å være hjemme fordi hun opplevde mindre stress og engstelse, blant annet for tyverier når hun var hjemme hos seg selv. Og også i disse fortellingene så gir jo de vi snakket med et mer utvidet perspektiv på hva de ser på som risikofylt. Og hvor flere da beskriver det som tryggere å være hjemme, ofte alene, og sett da i sammenheng med en opplevelse av utrygghet hvis man sammen med andre. Et annet tema handlet om ulike sider ved selve injiseringen og rusen. Flere beskrev behov for ro og konsentrasjon rundt selve injiseringen, og som Håkon beskriver her, at han får problemer med injiseringen hvis det uro rundt ham. Å injisere andre steder enn hjemme kunne dermed bli beskrevet med ord som stress, i betydningen av behov for ro og ikke bli forstyrret. Og for eksempel så fortalte en av de vi snakket med at hun ofte brukte brukerrommet og opplevde det som trygt i forhold til overdose. Og sa også at hun trengte ro og konsentrasjon rundt injiseringen. Og som Håkon da også forteller her, at det færre mennesker rundt den hjemme, og at de derfor får mer ro der. Noen nevnte også ved å være alene, så kunne man også gjennomføre ritualene rundt injiseringen i fred, og også det å kunne slappe av og nyte rusen i fred og ro, noe som også ble beskrevet som viktig for flere. Det å injisere alene, det kunne også handle om at injisering ble beskrevet som noe privat, og at de ikke ønsker å bli sett når de injiserer. Det ble ofte knyttet til opplevelser av skam og stigma, og for eksempel Eilert her fortalte at han opplevde det å være så mye hjemme alene som veldig ensomt. Men at han likevel foretrakk å bruke rusmidler hjemme alene, fordi han var bekymret for andres fordommer, andres blikk, det der å kunne bli observert ute i bybildet. Og som han beskriver det her, at hans hjem hans palass, og der det ingen som kan dømme ham. Og Synne forteller også her noe lignende, at det å bli sett når man injiserer, kunne oppleves som skamfullt, og at det derfor hun skjuler seg når hun injiserer. Noen påpekte også at det kunne være ubehagelig eller skremmende for mennesker som ikke bruker sprøyter, å se at noen injiserer, for eksempel i parker eller parkeringshus, og at det derfor var bedre å være hjemme. Da jeg over på siste punkt og en oppsummering, fordi når det gjelder da sprøytebruk, så ga de et variert bilde av det, og at det handler ikke bare om individuelle faktorer eller det tekniske rundt det med økonomi eller rask og sterk rus. Og de forteller om egne erfaringer og synspunkter, men hvor fortellingene også gir inntrykk av sosiale faktorer og en kulturell kontekst og en interaksjon og læring i et miljø som kanskje i større grad har fokus på sprøytebruk fremfor andre inntaksmåter. Og noe som også kan være viktig å ha med seg med tanke på både forebygging og arbeid med endring av inntaksmetoder. De vi snakket med fortalte jo også om ulike strategier for å håndtere hverdagen med sprøytebruk. Her fortalte de også om livssituasjon eller sosialt miljø som påvirker perspektiver på både inntaksmåter og også på risiko og hva som kan gå galt og hvordan man da forholder seg til det.
Så samlet sett så fortalte de om generell kunnskap og strategier for å minimere overdosefare. Og samtidig så kanskje ikke alltid den generelle kunnskapen nødvendigvis i seg selv nok til å alltid kunne redusere risiko som følger med sprøytebruk. Og at man kanskje i større grad også må forstå ulike eller utvidede oppfatninger av hva som oppleves som risikofylt, og se det i sammenheng med miljø og kontekst, og hvordan sosiale prosesser, strukturerer forhold, livssituasjon også kan påvirke erfaringer og oppfatninger av ulike inntaksmåter, hva som læres bort, og også hvordan injisering oppleves, og hvilke betydninger og identiteter det kan medføre. Og hvor det også viktig å se det i sammenheng med intervjupersonenes fysiske og psykiske helse og livsvilkår. Det var det jeg skulle si noe om i dag. Tusen takk for meg. Det jo veldig fint at du her, Espen, fordi du leder jo arbeidet med nasjonal overdosestrategi i Helsedirektoratet. Det vil si at du gir brukerorganisasjoner, forskermiljøer og oss i kompetansemiljøene oppdrag om at vi skal utvikle kunnskap og implementere og sette i gang satsninger som viktige for den nasjonale overdosestrategien. Og vi har jo vært i et veldig sånn annerledes år i år, da. Og jeg lurer jo veldig på hva Helsedirektoratet tenkte, og hva dere gjorde når det da ble et faktum at vi hadde et virus i samfunnet som potensielt kunne være dødelig for de som sårbare. Ja, Helsedirektoratet har jo en følge-med-rolle. Det betyr at vi skal følge med på utviklingen rundt omkring i samfunnet, og da også rusmiljøene selvfølgelig. Og jeg jobber jo da, som du sier, da, i blant annet med den nasjonale overdosestrategien. Og vi så jo da en sammenheng mellom rusmiljøene og denne epidemien som nå da var i gang. Så det første vi gjorde var jo egentlig å lage en sånn 10-punktsliste over plakater. Hvor liksom, nå har vi husk å vaske hendene, alle reglene som resten av samfunnet fikk, men det var litt mer tilpasset disse miljøene. Så vi fikk produsert disse, og så sendte vi det ut til land og strand. Alle som i kontakt med disse miljøene fikk da ikke beskjed om, men en forespørsel om å henge opp disse plakatene og informere. Og så, så etablerte vi ganske raskt grupper som hadde sånne scenarieprosjekter, da, hvor vi lagde forskjellige bilder av potensielle situasjoner fremover. Og ut fra de situasjonene så lagde vi da en slags tiltaksliste. Hva gjør vi hvis tiltak? Og det er vi jo ikke ferdig med, men det er sånn som vi jobber med hele tiden. Og så, vi var veldig fort på. Allerede uke 12 så var vi i gang med dette her. Ja. Og så er det jo også sånn at noen satsninger har jo blitt satt litt på vent nå under covid-19-tiden. Ja. Men vi jobber jo veldig godt med nasjonal overdosestrategi, og det er jo også sånn at vi har jo fått gjort litt nye ting også. Vi i Korusene fikk jo i oppdrag om å faktisk starte en kartlegging. Og vi sendte jo ut til over 100 kommuner en kartlegging fra uke 13, faktisk, som har gått hver 14. dag, og som fortsatt går, hvor vi da spør kommunene om hvordan de opplever å ivareta brukere og pårørende under covid-19-situasjonen. Hvorfor så viktig med denne kartleggingen, og hva har dere fått ut av den? Vi får jo veldig mye ut av den først og fremst, men den årsaken til at dette var så viktig, ja, fordi at vi fikk jo ganske sprikende signaler fra hele landet. Nå er det rusmiddeltørke der, nå er det økt overdosefare der, og så vi fikk så mange sprikende signaler, både fra, altså vi har tett samarbeid med brukerorganisasjoner, det gjorde vi tidlig, men alle disse signalene gjorde at nå må vi lage et system for å kartlegge hva også de som jobber i feltet opplever. Så det var årsaken til at vi igangsatte dette veldig tidlig, var å fange opp hva er det de mener. Og så var det også at vi oppdaget da veldig fort at nå sier veldig mange at det her er det rusmiddeltørke. Så begynte det må vi ta på alvor, så begynte vi å kartlegge, og så finner vi at det finnes jo ikke noe tall på dette fra før.
Og da tenker jeg, oi, nå er vi i gang med noe veldig viktig her. I stedet for liksom gefeelingen, så har vi noe tall på hva... igjen, dette er jo da de som jobber i feltet rapporterer inn. Mm. Ja, det er årsaken for å få igjen tilbake den følge med rollen av hva er situasjonen. Mm. Så er det ikke sånn når vi har fått den informasjonen at vi da stopper der. Vi må jo da få den informasjonen ut igjen, så det blir iverksatt noe rundt det. Mm. Og så var det også det at vi oppdaget jo, eller vi fikk da beskjed om at veldig mange lavterskeltiltak stengte ned. Ja. Og det var også noe vi da måtte kartlegge. Er dette reelt, eller hva er det som skjer? Mm. Og vi får jo da egentlig bekreftet at ja, det er veldig mange som stenger døra, men det betyr ikke at tiltaket stengte. Det viser at det er jo veldig stor fleksibilitet i dette landet her nok, så når det kommer til hva slags tjeneste man gir til lavterskel. Mm. De stengte døra, men de flytta da tjenesten ut. Mm. Og det er noe vi oppdaget gjennom denne kartleggingen blant annet. Og det har jo også vi i korusene fått mye tilbakemeldinger på også, at kommunene har jo tross alt jobba veldig godt. Mange sier jo også at de nå kanskje også samarbeider bedre med andre tjenester, og ikke minst også med brukerorganisasjoner og andre ideelle som yter tjenester til brukergruppen. Mm. Når vi kommer til den kartleggingen igjen også, så har det jo også blitt utgitt en rapport etter hver kartlegging som legges på kommunetorget.no. Og den melder jo også andre ansatte enn bare i kommunene, altså både politi, folkespesialisthelsetjeneste, pårørende andre, at de synes er veldig nyttig, fordi man får et bilde av hvordan situasjonen er her og nå. Mm. Og vi står jo fortsatt i pandemien. Den er jo langt ifra over, sånn at denne kartleggingen vil vi jo følge også en tid fremover, vil jeg tro. Og på kommunetorget.no så er det også en slags chat-tjeneste, ja, som de som jobber i feltet kan dele erfaringer. Mm. Altså, hva gjør dere når, prikk, prikk, prikk. Så det er jo, tanken er jo at de skal snakke sammen, de som jobber med samme problemstillinger. Da. Mm. Så det er kommunetorget.no. Og det må jo også løftes frem at det var jo da korusene som de ble veldig viktige i dette. Ja. Både i forhold til Korus Øst, da, som du representerer, som hadde dette overdosnettverket, lavterskenett, så vi hadde allerede en arena for å få denne kartleggingen ut. Mm. Og så har dette utviklet seg selvfølgelig, og så hadde vi da Korus Nord, som er da under kommunetorget.no, og Korus Oslo, som da sender ut og analyserer og skriver rapportene. Mm. Så dette er jo veldig godt samarbeid. Mm. Og som jeg sa innledningsvis, så har jo noen satsninger blitt satt litt på vent. Det gjelder blant annet ernæringsprosjektet, og så gjelder det denne veilederen for overdoseforebyggende samtale. Men vi kan vel si det sånn også, Espen, at vi har jo fått litt fortgang i satsninger også, fordi dette varslingssystemet, for eksempel, som vi nå tenker å utarbeide også på bakgrunn av kartleggingsresultater, er jo utrolig viktig. Og jeg har også lyst til å nevne at før det blir ferdig, så har jo Helsedirektoratet nå laget en egen varslings-e-mail som heter rusalarm@helsedir.no. Det er riktig. Og kan du bare si litt om hvem som skal varsle der? Og, ja. Altså, intensjonen med den alarm-mailen, det er jo at vi raskest mulig skal få informasjon om økt overdosefare, nesten uavhengig av hva som forårsaker overdosefaren. Om det er uheldig rusmiddel i omløp, eller hva det er for noe. Mm. Men poenget er at vi skal få den inn, så vi kan igjen da sende den ut, ja, til eksempelvis via korusnettverkene, lavterskel i de demografiske områdene eller andre. Mm. Og det har jo allerede blitt 5 forskjellige ganger hvor vi har fått en mail, hvor vi har fått dette ut ganske raskt. Og det er jo kjempeflott. Og der kan både ansatte, brukere og alle melde inn hvis det kommer farlige rusmidler, hvis det oppdages fentanyl og sånt. Ja. Hvem som helst. Helt til slutt, Espen, så har det jo også skjedd en endring i år i forhold til tilskuddsordningen. For det er jo sånn, ikke sant, at kommuner kan søke midler for å starte overdoseforebyggende arbeid i sine kommuner. Ja. Det, altså, vi har egentlig åpnet for at alle kan søke. Ja. Det betyr ikke at de som har kunnet søkt fra før ikke kan søke. Alle kan søke. Så nå er det åpent for alle kommuner i hele Norge? Ja. Ja. Om det får eller ikke er noe helt annet, men det er åpent. Ja. Og så må vi også si det, Espen, at det er jo så mye dyktige og flinke folk ute som jobber med lavterskel og jobber overdoseforebyggende hver eneste dag.
Og vi er så takknemlige for alle som svarer på kartleggingen vår. Ja. Og alle som gjør en veldig god jobb der ute. Så jeg har lyst til å benytte anledningen til å takke alle for det. Ja, og så bare si det. Altså, den kartleggingen som vi nå har iverksatt på grunn av covid-19, blir da en del av den nasjonale overdosestrategien. Ja. Så det er noe positivt kommer ut av covid-19. Absolutt, og det er jo det vi også håper på. Så takk til deg, Espen. I like måte. Siden mars så har vi alle erfart hvor sårbare vi blir når det dukker opp et nytt virus. Friheten vår innskrenkes, og hverdagen blir usikker. Med et virus det ikke finnes vaksine for, og som i verste fall er dødelig, ble det raskt en bekymring for de rusmiddelavhengige, og vi fryktet smitte i rusmiljøene. Nå er det ikke første gang et nytt virus rammer samfunnet. Om vi ikke har opplevd en pandemi, så har vi hatt virusepidemier. Både HIV og hepatitt er begge virus vi må forholde oss til. Og nå skal jeg snakke med Gabrielle Vellestrand, lege og forsker i SERAF, som skal gi oss et historisk blikk på hvordan virusinfeksjoner har formet skadereduksjonsfeltet. Hallo, hallo. Hei. Du, Gabrielle, hva mener vi med at virus har formet skadereduksjonsfeltet? Det vi egentlig mener er jo at disse virusene, når de har truffet folk som ruser seg, så har man faktisk vært nødt til å endre på en del ting. Både brukerne, fagfolkene og andre. Mm. Så hvordan har det forandret seg i forhold til pandemien som er nå? Hvis jeg skal begynne litt tilbake, så tenker jeg at det dreier seg i hovedsak om fire virus. Det dreier seg om hepatitt B. Det dreier seg om HIV. Det dreier seg om hepatitt C, og nå også covid-19. Men hvordan har dette endret måten fagfolk tenker på? For å si det sånn, så hepatitt B var en epidemi eller blant brukere på 70-80-tallet, jeg husker ikke helt når. Og dette da førte til at det ble mulig å kjøpe sprøyter på apotek. Dette lærte jeg i går av Martin, som sa da at dette var helsedirektør Mork som satte i gang. Uten resept. Og brukerne lærte seg til at sprøyter at det er viktig å bruke rene sprøyter. Og det var en stor fordel for oss når den neste viruset kom, nemlig HIV. Da hadde allerede veldig mange brukere dette her under huden. Og det som da kom med HIV var jo blant annet dette med utdeling av sprøyter og annet brukerutstyr. Utdeling av kondomer. Brukere som eksperter. Vi spurte dem hvordan har det seg. Jeg har for så vidt en litt sånn morsom historie som var tidlig i HIV-greiene. Da lurte jeg litt på hvordan det var når brukere skulle injisere tabletter. Og da jobbet jeg på akuttinstitusjonen, som var en avrusningssted. Og der satt jeg sammen med en av de store, en av de skikkelige gutta. Du ville ikke name-droppe? Nei, det vil jeg. Det er taushetsplikt, vet du. Ja. Ja. Men i alle fall, og så sa jeg, hvordan er det du gjør det når du injiserer tabletter? Og så tok han da og sa, jeg må ha en tablett, det kan være hva som helst. Og så må jeg ha en sprøyte, og så må jeg, ja. Og så skulle han vise meg, og så satt vi da på rommet hans. Og så kom det en annen ansatt inn. Og du skulle sett ansiktet. Ja. Men i hvert fall så spurte vi brukerne om hvordan gjør det faktisk. For vi måtte skjønne litt. Det andre også med HIV var jo at man brukte folk som, for eksempel brukte man en del av de som prostituerte seg som eksperter. Og vi fikk også utbygging av LAR. For det, hvis vi fikk folk ut av injisering, så ville de også smitte mindre. Så hvis vi da går videre på hepatitt C, som da i gamle dager, når jeg var ung lege, het noen A, noen B, så var det utdeling av brukerutstyr til også ved brukerne, som da ble mer og mer aktuelt med hepatitt C. Jeg tror nok kanskje det er Foreningen for human narkotikapolitikk som har vært de som har gjort aller mest av det. Gått på gata og delt ut sprøyter og andre ting. Og vi fikk også i økende grad dette med lavterskel, helsetjenester, feltpleie.
Og vi har fått etter hvert også sånn brukerinitierte tiltak som hepatittbussen som ProLarNet har ansvar for. Og igjen, brukere som eksperter. Så hva er da nytt med covid-19 som rammet oss i år? Jeg tror kanskje det som er viktigst der, er dette med at man i større grad har blitt opptatt av lettelser på. Altså, vi vil jo ikke at folk skal være så mye i kontakt med hverandre. Så det betyr at folk har fått med seg sine legemidler for flere dager. Vi har blitt mindre opptatt av å ta urinprøver. Man har andre måter å følge opp folk på med mer sånn nettbasert møter eller telefonmøter og sånt noe. Og også det at man møter folk i andre ute kanskje, i stedet for inne. Men hvilke skadereduserende tiltak er det vi snakker om da? Ja, vi snakker jo om dette med for eksempel lavterskel helsetilbud, hvor man får for eksempel behandlet sine infeksjoner, man får vaksiner mot hepatitt A og B, for eksempel. Vi snakker om utdeling av sprøyter og annet brukerutstyr, utdeling av kondomer, dette med å bruke medisiner, enten det da er LAR-legemidler eller ADHD-legemidler. Før var vi veldig opptatt av at vi skal ikke gi vanedannende legemidler til folk som ruser seg. De er vel strengt talt inn i den vanen allerede? Det er de jo. Men ikke sant, man tenkte at da kommer det nye som tenker at de også kan få. Så det må rekruttere folk da, vet du. Ja. Men det viser seg at sånn er det ikke, og vi har blitt vi har skjønt litt mer underveis, så det er jo for så vidt helt kurant. Og så er alt dette med brukermedvirkning og brukerinitierte tiltak, dette at vi ansetter brukere i tjenestene på alle nivåer, på oppsøkende tiltak, i kommuner, i helseforetak. Brukere er med der hvor du skal gjøres endringer, enten det er på tjenestenivå eller vi lager retningslinjer, pakkeforløp. Så det er liksom blitt det som før var, jeg kan ikke ha med brukerne her. Det var det LAR-ledermøte som jeg har sittet i mange år. Der var det lenge sånn, da kan vi ikke snakke om ting hvis brukerne er med. Men hva er logikken bak det? Man må jo høre hva brukerne opplever for å kunne komme med et godt tilbud. De var redde for at man ikke kunne snakke åpent. En del folk, ikke alle. Og i forskning. Vi bruker i forskning. Men du, Gabrielle, du har vært ansvarlig for en undersøkelse om covid-19 blant aktive rusmiddelbrukere i norske byer. Og det skal bli veldig interessant å høre hva selve brukerne tenker om alt sammen, og hvordan de har reagert på denne pandemien. Så vær så god, det er bare å rigge seg til. Mitt foredrag i dag, det handler om en undersøkelse som vi har foretatt rundt dette med covid-19 blant rusmiddelbrukere i norske byer. Og jeg vil gjerne takke for at jeg har fått lov å komme hit. Hvorfor begynte jeg med covid-19-forskning? Jeg som egentlig er mest pensjonist. Det jeg så var at Oslo kommune da 20. mars i år hadde en oppfordring til helsearbeidere til å melde seg til tjeneste som helsearbeider i forhold til covid-19. Og jeg tenkte at jeg vet mye om rusbehandling, og jeg vet mye om infeksjon, som jeg har jobbet med gjennom store deler av min yrkesaktive karriere. Men det var litt sånn der, 15 år siden jeg har vært i klinisk virksomhet. Men jeg sa fra og meldte meg, og i løpet av en uke så var jeg tiltrådt i en overlegestilling i Oslo kommune ved den nyopprettede enheten på Vestli. Og jeg forstod da raskt at det var mye vi ikke visste, og dessuten hadde jeg nok så god tid, så derfor tok jeg initiativ til denne undersøkelsen. Litt bakgrunn. Det er blitt produsert utrolig mye artikler i løpet av 2020, med fokus på covid generelt, men også covid og rusmiddelbruk. Og fokus har ofte vært de mange risikofaktorene som man tenker at rusmiddelbrukere har, og også behovet for å justere behandlingen slik at brukerne i mindre grad utsettes for smitte. Men det er få artikler som hittil i hvert fall som tatt utgangspunkt i undersøkelser, og egentlig vet vi veldig lite om rusmiddelbrukere har økt sjanse for smitte og alvorlig sykdom død av covid-19.
Vi vet også om lite om hvilken forekomst det faktisk er av covid-19 i populasjoner av folk som bruker rusmidler. Vi vet heller ikke mye om hvordan og i hvilken grad folk som bruker rusmidler forholder seg til smittevernsråd. En artikkel fra Boston, et lite behandlingssted for kvinner, viste at 27% av de innlagte var covid-19-smittet, og 44% av de ansatte var covid-19-smittet, som for så vidt illustrerer det. Antageligvis også i vårt felt, eller også i Norge, så har det vært flere smittede blant de ansatte enn blant brukerne. Oslo kommune var snudde seg raskt rundt da covid-19 rammet, eller på en måte pandemien rammet Norge. Og veldig mange tenkte at nå er det fare på ferde for disse som har økt sykelighet, somatisk blant annet. Og derfor så etablerte man isolasjonsenhet for de som var folk som brukte rusmidler, og som da ikke klarte å isolere seg selv hvis de ble påvist covid-19 smittet. Enheten var godt utstyrt. Faglige, mange flinke fagfolk. Pasientene fikk fine rom. Det var godt med smittevernutstyr, og det var liberal medisineringspolitikk. Hovedhensikten var å begrense, stoppe spredningen av covid-19, men selvfølgelig også ta vare på de som var covid-19-smittet. Enheten stengte igjen 30. juli, for da var det ikke mer pasienter. Vi hadde totalt da 8 personer innlagt i løpet av den tida vi var åpen. 6 av 8 var født enten i Afrika eller Asia. 5 av 8 hadde hovedbruk av alkohol og kokain, og 3 av 8 brukte opioider. Og det var 2 kvinner i denne kohorten. Status i Oslo i april-mai 2020. Det viste seg at det var få rusmiddelbrukere som var påvist smittet, som vi i hvert fall visste om. Jeg hadde også en ringerunde på sykehusene i Oslo-regionen, og de hadde ikke folk med rusmiddelproblemer innlagt som alvorlig syke pasienter for covid-19. De fleste tiltak for rusmiddelbrukere var åpne, mange med tilpasninger i måten de jobbet på. Men det var mange som uttrykte bekymring for om disse folk i rusmiljøene klarte å holde den nødvendige distansen. Vi hadde få av de såkalt tunge rusavhengige innlagt på Vestli, og ut fra dette så tenkte jeg da utgangspunktet at vi må vite litt mer om hva som skjer, og hva rusmiddelbrukere tenker. I Bergen så opprettet de hele 2 enheter for covid-smittede rusmiddelbrukere, både i regi av Bergen kommune og i regi av Helse Bergen. Få tiltak var stengt, men de hadde også der en del endret arbeidsmåte. Og de har ikke hatt noen pasienter innlagt på noen av tiltakene, i hvert fall når jeg sjekket sist i september. Så hvordan var statusen når det gjaldt smitte i Oslo og Bergen når vi startet undersøkelsen? Det var nærmere 3000 smittede i Oslo, da hele befolkningen, og 570 smittede i Bergen. Det var ca. dobbelt så mange per 1000 innbyggere smittet i Oslo enn i Bergen. Mens når det gjaldt dødeligheten, så var den faktisk noe høyere i Bergen enn i Oslo. Så jeg tok initiativ til en spørreundersøkelse blant aktive rusmiddelbrukere i norske byer. Og det vi ønsket å undersøke var hvilke rusmidler bruker de. Hvordan har covid-19 påvirket rusmiddelbruken deres? Kjenner disse brukerne til symptomene på covid-19? Og hvilke symptomer har de faktisk nå? Vil de teste seg hvis de har symptomer? Og hva vet de om disse tiltakene som er opprettet for smittede brukere? Og vi ønsket også å undersøke hvilken nåværende behandling de hadde. Vi utviklet et spørreskjema i samarbeid med brukerorganisasjoner og fagfolk. Og informasjon var en del av spørreskjemaet. Så det var sånn at hvis du ikke vet om symptomene, informer. Hvis du ikke vet om tiltakene, informer. Og intervjuet, det var brukerrepresentanter og ansatte på gatenære tiltak. Og i avrusningsenhet, det var i Trondheim. Målet var i første runde å ha 200 deltakere. Og den første delen av undersøkelsen gikk da fra midten av mai til slutten av juni. Og hensikten var også å gi at resultatene kunne brukes til å målrette tiltakene og oppfølging for brukerne, så at de var mer tilpasset det som var situasjonen. Jeg ga også ukentlig tilbakemelding til de tiltakene som var med på mail. Og dette var veldig spennende, for det vanligvis tar det himla lang tid å publisere, men vi tok ut data 1. juli.
vi innsendte da til Drug and Alcohol Dependence, som er et såkalt høy, et bra tidsskrift på feltet, 31. august. Og så var det frem og tilbake med to runder med revisjoner, og så var den fullt publisert 18. september. Så det var veldig kult. Intervjuerne vi hadde, det var en fjerdedel var brukerrepresentanter, og resten var fordelt på ansatte i oppsøkende tjenester, botilbud, lavterskel væresteder, og også NAV sosialtjeneste, som i hovedsak var i Bergen. Intervjuene fant sted på gata, på åpne russcener i Oslo og Bergen, på lavterskel bosteder eller væresteder, på telefon og på avrusningsenhet etter hvert når Trondheim kom med. Hvem var det så vi intervjuet? Av den første delen av undersøkelsen var det 226 brukere. Gjennomsnittsalder var 44 år, men spredningen var fra 18 til 80. Det var 3/4 menn. Og hvilke rusmidler de brukte, så hadde da, og det er slått sammen svarene for hovedrusmiddel og for andre rusmidler. Over 60% brukte kokain og amfetamin, over 60% brukte cannabis. Så var det noe færre som brukte heroin og andre opioider, og også rundt det samme som brukte beroligende tabletter, og så var det en tredjedel som brukte alkohol. 54% oppga at de injiserte, og 55% var i LAR. Nesten 50% hadde søkt, vært i eller vurdert å søke behandling de siste to månedene. Så i hvert fall så var dette en gruppe med aktive rusmiddelbrukere, og de fleste brukte. Jeg tror det var de fleste hadde brukt to eller tre rusmidler. Så spurte vi dem, og jeg ser at denne her sliden ikke er veldig god, men jeg skal fortelle dere hva dere ser på den. Vi spurte først og fremst om de kjente seg symptomene på covid-19. Jeg måtte konsentrere meg litt, jeg så ikke hele sliden min selv. Og to tredjedeler av de vi spurte kjente symptomene på covid-19. Så spurte vi dem om de hadde noen symptomer for tiden. Og det var mye færre. Jeg hadde forventet at det skulle være mange som hadde symptomer, for dette er en gruppe med stor sykelighet. Rundt 20% hadde vondt i kroppen. Noe færre hadde tungpustenhet og hoste. Og disse mer spesifikke symptomene, som dette med nedsatt luktesans og nedsatt smaksans, det var rundt 5%. Så spurte vi om de visste om disse tiltakene som var satt i gang for covid-positive brukere, og det var bare 1/3 som kjente til disse tiltakene. Så spurte du også, hvis du da har covid-lignende symptomer, vil du teste deg? Og over 90% sa ja, da vil jeg teste meg. Og så spurte vi om de om de får tak i de vanlige rusmidlene de bruker. 2/3 sa ja, det får jeg tak i. Og vi spurte også om hvilke rusmidler som eventuelt er problematiske å få tak i, og det var i hovedsak beroligende tabletter. Så spurte vi om rusmidlene var blitt dyrere, og da svarte 2/3 at rusmidler hadde blitt dyrere. Og i alt overveiende så var det da cannabis og beroligende tabletter som var blitt dyrere. I tillegg så vi da på var det forskjeller på gruppene om hva de visste om symptomer og dette med tiltak for covid-smittede. Og de som visste mest om dette var da folk i LAR. De visste mer enn de som ikke var i LAR. Ok, så bare gjenta noen av de viktigste symptomene. 2/3 av utvalget kjente symptomer på covid-19. 9 av 10 sa at de ville teste seg hvis de fikk symptomer. 2/3 av utvalget kjente ikke tilbudet til covid-19-smittede brukere i Oslo og Bergen. Og pasienter i LAR kjente i større grad til covid-19-symptomer og tiltak for covid-smittede. 2/3 av deltakerne rapporterte at rusmidler hadde blitt dyrere, og det er at først og fremst cannabis eller hasj. Så har vi hatt fortsatt undersøkelsen utover etter sommeren, og da vi har avsluttet undersøkelsen nå, så hadde vi 413 svar fra 7 byer. Men i realiteten er det 4 byer vi har fått en viss volym av svar på, og det er Oslo, Bergen, Kristiansand og Trondheim. Denne skal jeg ikke si noe om, for den er umulig å lese. Men vi vet jo alle at det har blitt økt smitte i de aller fleste byene i Norge utover høsten.
Så hvis vi ser på kjennetegnene nå som i dag, og sammenligner de fire byene vi har en viss andel av svar fra, så ser vi at det er visse forskjeller. Vi ser at brukerne er yngst i Trondheim, der er de 39 år i gjennomsnitt. Vi ser at det er flest kvinner i Kristiansand som har svart på dette her. Og vi ser at alle intervjuene i Bergen er tatt før sommeren, mens alle intervjuene i Trondheim er tatt etter sommeren, for eksempel. Så ser vi også andelen i LAR varierer, men dette handler litt om hvem som er intervjuet. Når det gjelder rusmiddelbruk, så skal jeg ikke si mye, men igjen ser vi en del forskjeller her. Vi ser at det er flest opiatavbrukere i Oslo. Vi ser at det er flest som bruker sentralstimulerende i Kristiansand. Vi ser at det er flest som bruker alkohol i Trondheim. Men igjen, dette handler en del om hvor vi har intervjuet brukerne. Det vi ser på nå er det forskjeller når det gjelder kjønn? Er det forskjeller når det gjelder aldersgrupper? Er det forskjeller på disse brukerne når det gjelder type rusmiddel, altså hovedrusmiddel? Er det forskjell mellom byene, som vi kan si noe om uten når vi tar bort forskjellene som handler om hvor de endte ut? Er det forskjeller før og etter sommeren? Og er det forskjeller i og utenfor LAR? Så har vi nå planer om å foreta en ny undersøkelse over nyttår. For det, når man gjør en undersøkelse, får man alltid nye spørsmål. Og vi har en del spørsmål og tenker at det er en del ting vi ønsker å vite mer om. Både hvordan covid-19 har påvirket livssituasjonen til de forskjellige. Vi ønsker å vite mer om i hvilken grad de forholder seg til smitteverntiltakene. Og vi ønsker å vite mer om hva de tenker om vaksinering, for eksempel. Vi har et velfungerende intervjukorps. Vi vurderer å kanskje spørre flere byer, få med flere byer. Og vi har også vurdert om vi både skal stille spørsmål til brukere og intervjuere. Vi tror at det å ha et kort spørreskjema, vi hadde så kort og så anonymisert at når vi la dette fram for REC og personvernombudet, så slapp vi å gå den veien rundt dem. Så kort spørreskjema som tok 3-5 minutter å fylle ut. Og vi ønsker også å inkludere spørsmål som Folkehelseinstituttet bruker i andre undersøkelser. Og vi skal gå noen runder med et nytt skjema. Så det var det jeg hadde å fortelle om covid-19-undersøkelsen vår ved SERAF, og som også er koblet til Oslo kommune. Tusen hjertelig takk til Gabrielle for den presentasjonen. Nå sitter jeg her med Martin Blindheim i Helsedirektoratet. Og jeg så at du satt og noterte, så blodet spruta. Nei, kanskje ikke blod da, men blekket spruta. Og hva tenker du om det Gabrielle akkurat sa? Det er veldig mye som er mulig å kommentere her. Jeg tenkte å gripe først litt fatt i det samtalen hun hadde med deg i sofaen her, sånn, om historien til rusmiddelfeltet og hvordan virusepidemiene har grepet inn og blitt drivere. Det tror jeg er en veldig god observasjon som er vel verdt å gå videre på. Og selv så tenker jeg at 1985 AIDS-epidemien, det er den store brekkpunktet i rusmiddelfeltet i Norge, hvor vi som går over fra å snakke om rusmiddelfrihet som mål for absolutt alle tiltak, til å begynne å snakke om at det kan være andre målsetninger for det folk gjør, og at vi begynner å snakke med folk om hvordan de bruker rusmidler for å lære noe nytt. Så det synes jeg var en veldig fin observasjon, altså. Og så denne nye undersøkelsen om covid-19 og sånn. Det er jo veldig spennende, er det ikke det? Jo, det er kjempespennende. Og det er mange, det er en sånn greie, det er det folk går rundt og snakker om. Hvorfor får ikke rusmisbrukere like mye korona som oss andre? Ja, det er jo den store gåten. Fordi at i midten av mars, husker jeg, så slo vi jo på katastrofetrommene. Og her kommer det til folk til å bli syke og kanskje dø som fluer. Og så skjedde det ingenting. Det tenker jeg vi kommer til å spekulere på ganske lenge fremover. Og det er jo mange ulike forklaringer på det. Kanskje er det det at de er så isolert fra resten av samfunnet at de ikke har fått viruset inn i gruppa si. Kanskje er det det at de har hatt så mange sykdommer, også ulike andre koronasykdommer, som gjør at de har en type immunitet. Eller kanskje er det at de faktisk har vært smittet, men at opioidene virker dempende på symptomene. De hoster ikke.
Så derfor har de ikke merket det. Så jeg gleder meg veldig til vi får en undersøkelse om antistoff blant brukerne for å se om det er flere som har gjennomgått infeksjon enn det vi har observert på andre måter. Men ellers så synes jeg altså, det at Gabrielle og hennes folk klarte å gripe fatt i denne problemstillingen så raskt. Ja, det er helt rått. Ja, det er rått. Ja. Og det er jo nesten sånn som det ser ut, sånn, internasjonalt ganske rått. Mm. Så det er å gripe dagen og timen. Og så har de fått med seg gode medarbeidere. De har fått en god svarprosent. Jeg tenker at når Gabrielle gjennomgår altså kjønn, alder, rusmiddelbruk, så ser det ut som dette kan være representativt for den tyngre rusmiddelbrukende befolkningen i Norge da, på den undersøkelsen. Så det synes jeg virker veldig bra. Og så er det jo noen av funnene som ja, altså, at 2/3 kjenner til symptomene, det er jo fint at de gjør det, men at 1/3 ikke kjenner til symptomene, det er jo, altså, vi snakket jo ikke om annet enn symptomer på covid-19 i mars, april, mai. Og hvis en så stor del av den populasjonen ikke har fått med seg symptomene, så synes jeg det er, det sier noen ting om at vi ikke har vært flinke nok til å kommunisere. Det kan jo også være at de symptomene drukner i alt det andre som foregår med kroppen akkurat der og da. Ja, det kan være det, men det er jo i hvert fall klart at 90% sier at de gjerne vil teste seg hvis de får symptomer. Men så er det altså bare 1/3, så vidt jeg husker, som sier at de kjenner til de spesialtiltakene for denne populasjonen som kommunen har satt i gang. Det synes jeg er veldig skremmende. Der har vi nok gjort et alt for dårlig informasjonsarbeid overfor gruppa. Så det... Ja, du er jo bare å notere seg. Det er du som får gjort noe med dette her, altså. Ja, tusen takk. Nå er jeg faktisk konsulent i Helsedirektoratet og jobber med hepatitt C, så det er nok andre som får gripe fatt i dette. Men helt til sist, hvis jeg får tid til det, så må jeg bare si at jeg er veldig glad for at de skal fortsette med en omgang 2 etter jul. Og at vi da også får inn denne populasjonens holdning til vaksine og hvordan de tar imot vaksinen når den kommer. Tror du det vil være mye skeptikere? Jeg vet ikke, men vi har jo ikke vært flinke til å vaksinere denne befolkningsgruppa da, mot andre sykdommer, så det, ja, nei, jeg er veldig spent på det, og jeg er veldig glad for at de fortsetter med det. Tusen takk, Martin. Bare fortsett å notere det. Ja. Spennende dag dette her. Et viktig mål i nasjonal overdosestrategi er å få på plass og sikre at mennesker som overlever en overdose skal få god oppfølging. Siden 2018 har Helsedirektoratet ledet en arbeidsgruppe som har jobbet frem et såkalt pakkeforløp for ikke-dødelige overdoser. Nå skal vi se en reportasje med anestesilege Arne Skulberg, der han forteller litt mer om dette pakkeforløpet. Etter Arne skal du få se enda en reportasje. Denne gangen skal vi møte Øystein Brun Eriksen, som er koordinator i Naloxon-prosjektet. Takk for at jeg får komme og snakke her i dag. Jeg kommer ut gjennom internettet på vegne av arbeidsgruppa i Helsedirektoratet, som har jobbet med pakkeforløp for overdoser. Det er et pakkeforløp som er en forlengelse av den nasjonale overdosestrategien, og det har vi jobbet med i det siste halvannet året. Pakkeforløpet er nå på høring, så alle som er interessert må følge med de neste 5-10 minuttene, og høringsfristen den er 1. november nå i år. Bakgrunnen for pakkeforløp er jo et ønske flere deler av helsetjenesten har hatt om å sikre likhet for behandling, sikre en helhetlig og forutsigbar behandlingskjede. Det kom vel opprinnelig fra Danmark og mye fra kreftbehandling at hvis man fikk påvist en kule i brystet, så visste alle at man skulle henvise dit, så skulle man ta prøve sånn, få svar slik. Hvis den var positiv sånn, skulle det behandles der. Og denne standardiseringen på et vis har man i Norge tatt mye til seg, kanskje mye innenfor onkologien, kreften, men også innenfor rus og psykiatri. Tverrfaglig spesialisert rusbehandling har jo et stort pakkeforløp som har pågått i flere år, og vi har jobbet med oppfølging etter overdose
innenfor dette systemet. Mye av problemet etter overdoser i dag, og det dreier seg både om heroinoverdoser, alkoholforgiftninger og annet, er at det er litt tilfeldig, eller ganske tilfeldig, rundt omkring i landet hva slags oppfølging man får. I Trondheim har du helse- og overdoseteamet. I Bergen er det et eget rusakuttmottak som er veldig, veldig bra og som favner hele helsetjenesten. I Oslo er det mye mer differensiert og tilfeldig. I resten av landet så har det jo vært store lokale forskjeller. Når det gjelder heroinoverdosene spesielt, så har jo nesten halvparten blitt forlatt på hentestedet etter at de har blitt behandlet med motgiften naloxon. Og dette er jo noe som myndighetene, brukerorganisasjoner, helsevesenet ikke har vært fornøyd med, og man har slitt med å sy sammen tilbudet. Det har skjedd endringer de siste årene også i Oslo, men pakkeforløpet vårt er en måte å synliggjøre de kravene som skal bli stilt til spesialisthelsetjenesten for at de forskjellige delene skal snakke sammen. I pakkeforløpet sånn som det foreligger nå, så beskriver vi overdoser som tilstander hvor bevisstheten, pusten eller sirkulasjonssystemet er påvirket av rusmidler. Vi skiller ikke på om det er fra alkohol, eller metamfetamin, eller heroin, eller GHB, eller hva det måtte være. Vi snakker om en tilstand hos pasienten. Og vi beskriver de lovene og alt som er rundt, både i øyeblikkelig hjelp, hvor lovverket rundt pasienten er spesielt med henhold på taushetsplikten, og resten av helsehjelpen, hvor samtykke er mye viktigere. Men hvordan de forskjellige tjenestene skal kunne snakke med hverandre. Et hovedendring i pakkeforløpsforslaget, sånn som det ligger nå, er økt samhandling mellom ambulansetjenesten, legevaktene eller akuttmottakene, og tverrfaglig spesialisert rusbehandling. Der har det mange steder i Norge ikke vært leger i tverrfaglig spesialisert rusbehandling på vakt. Det har vært et dårlig eller ikke eksisterende akuttilbud. Og der hvor det har vært akuttilbud, så har tradisjonelt kontakten for eksempel mellom ambulansepersonell og TSB vært veldig, veldig svak. Det er en av hovedmålsetningene med pakkeforløpet, å styrke dette her. Sånn at helsepersonell, enten det er ambulansepersonell ute i gata, leger på legevakta i akuttmottak, får en styrka mulighet til å ta direkte kontakt med TSB for å konferere om pasienter. Og det er en endring vi har gjort, ikke at man skal henvise pasienter til direkte behandling i TSB, det må jo vurderes på enkeltnivå, men det har vært en for dårlig konferering, en faglig snakk mellom de som behandler ruspasienter akutt og resten av systemet. Og det gjør jo at for eksempel også TSB går glipp av masse informasjon om hvilke pasienter som har hatt overdoser, og dette kan jo være pasienter som allerede er i TSB, og det er for lite samhandling innad i ambulansetjenesten også, for å se, har pasienten hatt overdoseringer før? Hvert tilfelle blir nå behandlet alt for isolert, både isolert i den delen av helsevesenet, men også isolert innenfor livsløpet til pasienten. At du kan ha en overdose på en tirsdag, og så får du en ny ambulanse på onsdag, og som ikke vet at du hadde overdose i går. Og det er jo klart at å lage systemer som kan sikre den informasjonen, det er superviktig, både for helsevesenet og for den aktuelle pasienten. Vi vet jo, helt uavhengig av rusmidler, at det å ha flere overdoser på rad, tett sammen, er en risikofaktor for å få en dødelig overdose, og krever ekstra innsats. Et pakkeforløp, nå er jo arbeidsgruppa som har bestått av, blitt ledet av meg. Det har vært en hyggelig og spennende jobb å ha, sammen med byråkratene i helsedirektoratet, og representanter for brukerorganisasjonene, representanter for TSB, kommunerepresentanter, legevakta i Oslo har vært der, rusakutten i Bergen har vært der, og andre, og vi har gjort så godt vi kan. Men et sånt pakkeforløp blir aldri bedre enn de innspillene vi får. Og nå er det ikke så mange dager igjen før den 1. november, men jeg håper alle klarer å gå inn på nettet. Linken skal vi få prøvd å sende ut til alle. Hvis ikke, så kan man jo bare søke pakkeforløp overdoser på helsedirektoratsiden for å gi et svar. Still spørsmål der dere ikke skjønner hva vi har skrevet.
Vær enige der hvor dere syns vi har gjort noe bra, og ikke minst vær uenige der hvor dere syns at dette er helt på trynet. Hvis vi skal klare å gjennomføre et pakkeforløp og implementere det, altså at hele helsetjenesten skal klare å gjøre det, så er vi avhengig av at det faktisk er gjennomførbart. Og vi, arbeidsgruppa og sikkert også direktoratet, må jo være åpne for at forslaget vårt trenger revisjon. Det er jo hele poenget med høringa. Og jeg vet at det sitter masse folk her ute nå, uansett hvilket nivå de er på, som jobber med rus og avhengighet, som har tanker om overdoser. Vi skal ikke si noe om behandling av hva de skal få. Vi skal ikke si noe om, det er ikke noen nye rettigheter pasienten får. Dette handler om hvordan vi skal organisere spesialisthelsetjenesten omkring pasienter som overdoserer. Og det tror jeg vet at det er viktig for de enkelte pasientene. Og jeg tror også at over tid, at hvis vi klarer å gjennomføre noe som ligner på det vi har foreslått, er at tjenestene kan lære av hverandre, og at det er noe som virkelig kan styrke oss fremover. Så da vil jeg bare si tusen, tusen takk for meg. Det var veldig hyggelig å få lov å komme på internett i dag, og håper alle har et fint møte videre. I 2014 lanserte Bent Høie og Helsedirektoratet Nasjonal overdosestrategi. En av hovedpilarene i denne strategien var naloxonutdeling, motgiftutdeling til kameratredning. Naloxon-prosjektet ble da etablert, og som et pilotprosjekt så var det Oslo og Bergen kommune som delte ut naloxonspray til sine brukere. Siden den tid så har naloxon-prosjektet og overdosestrategien utvidet seg. Så fra å være to pilotkommuner så er det i dag 50 kommuner i Norge som deler ut naloxon nesespray til brukere. Siden oppstarten så er det blitt delt ut ca. 13 000 nesesprayer til brukere rundt omkring i det ganske land. Og vi har så langt fått rapportert ca. 3000 tilfeller hvor nesesprayen er blitt brukt i en faktisk overdosesituasjon, med en reverseringsrate på ca. 95%. Vi tenker jo det at kombinasjonen av god overdosformidling og utdeling av naloxon nesespray, sånn at folk som er i situasjonen når den skjer, kan bidra til å reversere, er kjempeviktig for å kunne få ned antall overdose, dødsfall og overdoser i Norge. I 2019 så lanserte Helsedirektoratet ny overdosestrategi, del 2 av den første kan man kanskje si, og den skal vare til 2022. Hovedmålet for naloxon-prosjektet i den perioden er at alle kommuner i Norge som har injeksjonsproblematikk skal ha tilgjengelig naloxon nesespray til utdeling til brukerne i sitt brukermiljø. For å få til dette så har naloxon-prosjektet digitalisert deler av prosjektdriften. Det vil i prinsippet si at man kan gå inn på naloxon.uio.no for å kunne starte opp og begynne å dele ut naloxon nesespray i sin lokale kommune. På den nettsida så finner du informasjon om overdoseforebygging. Du finner et e-kurs, et kurs som er ment for personal som skal dele ut naloxonsprayen, og du finner en stegsguide for hvordan du kan starte opp med naloxon nesespray i din kommune. Så bli med på laget. Ja, Martin, hva slags tanker har du gjort deg rundt dette med pakkeforløp? Nei, jeg har jo tenkt mye på pakkeforløp før, siden vi foreslo dette i den andre overdosestrategien. Jeg syns jo denne gruppa har gjort et veldig godt arbeid. Da vi tenkte på dette med pakkeforløp først, så tenkte vi det som et frittstående pakkeforløp. Sånn veldig kort treukers pakkeforløp, liksom. Mens de har valgt å inkorporere det i det store TSB-pakkeforløpet, og det tror jeg er et veldig godt grep. Og som også muliggjør at implementeringen på en mye bedre måte. For at det er klart, det er mange gode tanker i både TSB-pakkeforløpet og i denne delen, men det er hvordan det kommer til å se ut i praksis som er det viktigste. Og der vet vi jo at det skorter både hist og pist. Så, men jeg, altså, vi har jo siden tidenes morgen sagt at det at
folk som har hatt en overdos blir liggende igjen etter å ha blitt behandlet med naloxon av ambulansen er en skandale og helt forferdelig. Og nå har det blitt bedre med årene, og ikke minst gjennom overdosstrategien, men sannelig står det mye igjen, så hvis vi klarer å komme over den kneika der, sånn, så tror jeg vi redder mange liv, for at det er altså, en av rødlyssituasjonene er jo et ikke-fatalt overdostilfelle, neste, og så dør det. Mm. Altså, det er en så sterk prediktor for at folk vil dø senere, så det har jeg villig tro på. Men så når jeg så den reportasjen, så tenkte jeg, shit, hvem burde få fatt i naloxon og ha det tilgjengelig? Jeg jobber i fengsel, jeg jobber på et kontor med tidligere innsatte med store rusproblemer. Så burde vi ha naloxon? Selvfølgelig burde det. Altså, ja. Egentlig prinsipielt så burde jo alle ha en sånn liten boks med seg i sekken sin, eller veska si, eller lomma si. Fordi at alle kan komme forbi en som har tatt en overdose. Mm. Og da er det veldig kjipt å vite at den der naloxonen den ligger i kjøleskapet hjemme. Eller at jeg kunne fått den, men jeg tok ikke imot den, for jeg tenkte at det angikk ikke meg. Så jeg tror allerede fra vi begynte å snakke om naloxon i 2013, så begynte vi å spekulere på, men har ikke dette en veldig mye større anvendelse enn akkurat for rusmiddeloverdose? Og det tenker jeg, med denne hendige innpakningen som vi har fått nå, så vil dette kunne forskrives sammen med sterke smertestillende til helt vanlige pasienter som ikke har rusmiddelproblemer, men som allikevel kan dø av en overdose fordi de for eksempel har smertebehandling og drikker litt for mye rødvin på lørdagskvelden. Da. Det er ingen som gjør det. Nei, det burde jo ikke være det. Men du verden så mye rart folk gjør. Da vi begynte å snakke om naloxon, det initiativet kom jo som alle andre initiativ fra brukerforeningene, da fantes det jo ikke en nesenaloxon som var utviklet slik som vi utvikler legemidler på vanlig måte. Så det var veldig stor motstand mot å ta det i bruk, og vi ble anbefalt å vente til vi hadde en ferdig utviklet nesenaloxon. Og da, hvis vi hadde gjort det, så ville det ha gått 7 år uten at vi hadde hatt naloxon i Norge. Så jeg er veldig glad for at vi gikk de veldig kompliserte rundene med Statens legemiddelverk for å få godkjent den hjemmesnekret av løsningen som vi brukte, og som fortsatt er i bruk omkring, faktisk. Jeg har sett at folk har den med seg fortsatt. Den har virket veldig bra. Denne lange gule boksen. Ja, ja, ja. Men denne er jo da kontrollert og dobbelt kontrollert og sånt, så det. Helt til slutt, som en kommentar til disse, så tenker jeg at altså, ring 113. Vi skal alltid ringe 113 først, slik at ambulansen kommer, slik at vi kommer få folk inn i dette pakkeforløpet, slik at folk som har en komplisert overdose får den behandlingen, medisinske behandlingen de trenger og fortjener. Så det må vi hele tiden understreke. Mm. Ja, det er bra, Martin. Kommer mer fra deg om hepatitt C om ikke så veldig lenge. Det gjør det. Men aller først, som vi hørte i reportasjen med Arne, så skal dette pakkeforløpet for ikke-dødelige overdoser gjelde for overdoser av alle typer rusmidler, også GHB. Men hva er egentlig GHB? Hvordan virker det? Og hvordan kan du se om noen har tatt en overdose med GHB? Vi er heldige å ha med oss Andreas Wahl Blomqvist, som er lege og fagansvarlig i foreningen Tryggere Ruspolitikk. Og han skal gi oss litt mer kunnskap om GHB. Takk så mye for muligheten til å komme her med Korus Øst og Korus Oslo til digital lavterskelsending for å prate litt om GHB, gammahydroksybutyrat. Et rusmiddel jeg tror det er mye mystikk rundt, men som jeg håper vi kan klarne litt i. Hva er GHB? Det er en fettsyre som finnes naturlig i kroppen. Kroppen produserer det altså selv. Vi vet ikke helt hva GHB gjør i kroppen. Vi antar at den er med på å regulere søvn. Det ble første gang fremstilt på 1960-tallet, og da som et sovemiddel for å fremme dyp søvn i forbindelse med anestesi. Det var først på 1990-tallet
at GHB ble i økende grad brukt som rusmiddel. Det tok en god stund før det havna på narkotikalisten. Det skjedde i 2010 i Norge. Det er ikke mange som bruker GHB. I 2017 så var det av den voksne befolkning 0,1% som sa de hadde brukt GHB det siste året. Hvis de spurte de om de noensinne har brukt GHB, så var man på 1,4%. Som regel er bruken sporadisk, altså i forbindelse med fest og moro, og vanligvis ikke avhengighetspreget. Hvor farlig er GHB som rusmiddel? Vi har jo undersøkelser der eksperter har rangert skadepotensialet til ulike rusmidler. Og da havner GHB sånn midt på treet. Og den figuren her sånn viser at hvert rusmiddel har på en måte sin risikoprofil, sine utfordringer. Og jeg har lyst til å gå litt nærmere inn, hva er det som gjør GHB unikt farlig på sine måter? Vi har jo en del skremmende nyhetsoverskrifter når det skjer noe med GHB. For eksempel Aftenposten skrev etter at politiet rapporterte om økt bruk av GHB at hjertestans, pustestans, folk ligger i sin egen avføring, og dette gjelder mange, både unge og gamle. Det var kanskje en liten overdrivelse. Oslo Universitetssykehus og Seraf gjorde en rapport om GHB-relaterte dødsfall som de publiserte i 2018. De hadde tatt alle rettslige obduksjoner gjort ved Oslo Universitetssykehus fra 2015 til 2018, ca. 3000 mennesker, og fant at 20 tilfeller var GHB-relaterte dødsfall. Og kun to av disse var sikre dødsfall knyttet til overdose med GHB. Ytterligere 6 var blandingsforgiftning med andre stoffer. Det er nok ikke til å legge under at GHB-relaterte skader i befolkningen eller i samfunnet er nok ikke så ofte dødsfall så mye som det er overdoser som rammer legevakta, og som kan være skumle, men ikke i seg selv fører ofte til dødsfall. Litt sånn om virkning og rusopplevelsen. GHB har en spesiell virkning. Den virker på sin egen GHB-reseptor i hjernen, og den virkningen er mest uttalt når det er lave konsentrasjoner av GHB i blodet. Og da er gjerne virkningen liksom oppkvikkende og stimulerende. Når konsentrasjonen øker, så vet vi at GHB virker på GABA-B-reseptorer, som gir en sløvende virkning. Etter at man inntar GHB, så tar det vanligvis ganske kort tid før man merker en effekt, men det kan variere etter hvor mye du har spist, vanligvis innen en halvtime. Så varer effekten 2-3 timer. Rusopplevelsen beskrives som euforiserende, det gir glede, det gir kroppslig velbehag, og det virker angstdempende. Enkelte blir ganske ukritiske, og de kan også bli impulsive, eventuelt til og med utagerende på GHB. Mange opplever prososiale effekter, altså en slags kjærlighetsfølelse til andre på dette, og det brukes ofte som nytelsesmiddel i forbindelse med sex. Litt om dosering og inntaksmåte. Det finnes vanligvis som flytende, men kan også komme som pulver. Og da er det ganske dårlig holdbarhet, fordi dette pulveret trekker til seg væske veldig fort. Iblant så blir GHB på det ulovlige markedet solgt som gamma-butyrolakton, GBL, eventuelt som 1,4-butandiol. Begge de to blir konvertert til GHB i kroppen, så rusopplevelsen er som den er ved GHB, men virketiden og hvor fort effekten inntreffer er annerledes. Så for GBL så kommer virkningen raskere, siden GBL er fettløselig og kommer kjappere inn i kroppen, mens med 1,4-butandiol så blir virkningen litt tregere. En rusdose vil typisk være mellom 1-3 gram ren salt GHB. Men det avhenger selvfølgelig av kroppsvekt og ønsket virkning. Hvis man ønsker den litt sånn stimulerende virkningen, så er det lavere doser. Ønsker man å få mer den angsthemmende og beroligende effekten, så doserer man gjerne litt høyere. Det er en del skummel rusinformasjon ute om GHB. For eksempel Norsk Narkotikapolitiforening sa at en brukerdose GHB er en kork. Og det er derfor det heter å korke. Men styrkegraden på flytende GHB kan variere ganske mye. Så for det første, hvor stor er en kork?
Og for det andre, en kork med ca. 5 ml kan være en overdose med GHB. Det er derfor man anbefaler for de som skal ta GHB at man bruker en millilitersprøyte og starter lavt, spesielt hvis man ikke vet styrkegraden på GHB. Jeg skal gå litt igjennom risikoprofilen til GHB, da med fokus på akutt dødelighet, giftighet over tid, avhengighetsrisikoen, psykiske problemer, uønskede hendelser og interaksjoner. Og da bruker jeg en femtrinns risikoskala, som ofte brukes i forskning for å vurdere hvor farlig et rusmiddel er. Men det er viktig å huske på at dette er en skjønnsmessig helhetsvurdering av den tilgjengelige kunnskapen. Og det er også noe relativt, så hvis noen har en svært lav risiko for skade, så er det overhodet ikke slik at det er ufarlig. Risikoskalaen tar også utgangspunkt i normale individer og ved normal bruk. Først om akutt dødelighet, hvor man anser risikoen for GHB til å være moderat. Og det handler om den høye risikoen for at man kan få en overdose, ikke som fundamentalt ført til dødsfall, men som ført til at man sovner og havner i en sånn koma-lignende tilstand. Og grunnen til at det er høy risiko for det, er at det er ganske liten margin mellom hva som gir en sløvende god virkning, og hva som fører til at du sovner. En annen risikofaktor som øker sannsynligheten for at man tar en overdose, er nettopp dette her at når GHB er på vei ut av kroppen, så får man en oppkvikkende effekt, og man tror at GHB er helt ut av kroppen, så tar man en ny dose, men i virkeligheten da, så tar du, ender du opp med å få mer enn det du hadde fått i utgangspunktet, og da kan man få en overdose. Som sagt, GHB alene fører ikke så ofte til pustestans og død. I dyrestudier så ser man du må opp i kanskje 10, kanskje 15 ganger en søvndose med GHB for å få en pustestans. Men det å bli bevisstløs er i seg selv knyttet til en økt risiko for kvelning. For eksempel hvis du sovner i en stilling der hvor du har ufri luftveier, eller du for eksempel blir kvalm og uvel av virkningen, som kan skje, og så kaster du opp, og så har du dette her i munnen når du ligger og sover. Da kan du dø. Giftighet over tid, så er nok risikoen relativt lav. Det er tilsynelatende lite giftig, og det er kanskje ikke overraskende i og med at kroppen produserer det selv. Men det er noen motstridende resultater fra dyrestudier, og vi vet også at enkelte pasienter som har brukt store doser GHB over tid, har beskrevet hukommelsesvansker. Og dyr som er dosert på GHB i sånn moderate doser over tid, kan utvikle problemer med læring og hukommelse. Vi vet ikke hvordan dette oversettes til mennesker, og vi har en ganske stor mangel på kunnskap på det området der. Så bør det også nevnes at ulovlig produsert GHB kan inneholde tilsetningsstoffer som i seg selv er giftig. Avhengighetsrisikoen vurderes til å være sånn moderat, men du kan relatere dette til alkohol- og benzodiazepinavhengighet, så begge virker på de samme reseptorene. Hvorfor risikoen for GHB-avhengighet sannsynligvis er noe lavere, handler om at det nesten er litt sånn upraktisk å være avhengig av GHB, for du må ta det veldig mange ganger i løpet av dagen, og det er ganske dyrt, og det tar tid før du utvikler toleranse og abstinensreaksjoner. Jeg spurte en kollega av meg som har jobbet mange år på rusfeltet. Hun har aldri sett en GHB-avhengig, men det er beskrevet i litteraturen. Vi vet at de som har brukt høye doser med GHB over tid, og som brått slutter, kan få abstinenssymptomer som angst, søvnløshet, skjelving og irritabilitet. Vi har også enkelte kasuistikker hvor de har fått psykose og eventuelt krampeanfall. Når det gjelder psykiske problemer med GHB-bruk, så er ikke det særlig uttalt. Vi vet at sporadisk bruk, som er det vanlige, og måtholden bruk i forbindelse med medisinsk forskning, ser ikke ut til å være forbundet med å utvikle psykiske lidelser som depresjon, angst eller psykoseproblematikk. Vi vet imidlertid at mange bruker dette som et slags sovemiddel, og det kan fort da brukes på feil måte, nemlig at de tar en dose GHB for å sove, og på grunn av den stimulerende virkningen kommer etter 4 til 5 timer, så våkner de ganske tidlig, føler seg ganske freshe, og så går de med sin vanlige dag. Gjør det over tid, så akkumulerer du et søvnunderskudd, som det vet vi kan forårsake redusert kognitiv funksjon og økt risiko for depresjon og psykose. Så kommer det til litt sånn unike farene med GHB. Det ene er uønskede hendelser. På grunn av denne høye sannsynligheten for å havne i en søvnig tilstand som er vanskelig å vekke, så er det også fare for seksuelle overgrep, ran eller annen utnyttelse, og vi vet at GHB har blitt brukt til nettopp det.
det er også fare fra omgivelsene hvis du havner i en sånn tilstand. For eksempel hvis du faller til søvn ute når det er kaldt ute, eller på en båt eller en strand, og du kan da risikere å drukne. Det er også kjent at GHB, sånn som andre sentraldempende stoffer, reduserer psykomotorikken. Altså din reaksjonstid, evne til å koordinere, balanse og sånne ting. Og det øker risikoen din for fall og ulykker. En annen unik fare med GHB er interaksjoner med andre stoffer. Som sagt, GHB seg selv fører sjelden til pustestans, selv om du havner i en søvntilstand. Men kombinerer du det med alkohol eller opioider som heroin, metadon, oksykodon eller andre opioider altså, eller benzodiazepiner, så øker risikoen for pustestans og død betraktelig. Det er også økt risiko for overdose med GHB hvis du blander med sentralt stimulerende stoffer som kokain, amfetamin og metylfenidat. Selv om disse stoffene virker oppkvikkende, så er det sånn at hvis du er på disse stoffene, så tror du at du tåler mer GHB enn du egentlig gjør, og når de sentralt stimulerende stoffene går ut av kroppen, så har du egentlig i deg en overdose med GHB. GHB-overdose er svært viktig å kjenne til, og det er fordi at virketiden er ganske kort, og den kritiske fasen er den første timen. Hvordan ser det ut? Slik jeg har beskrevet rusvirkningen, så er det kanskje ikke så overraskende at det ser ut som en person som veldig raskt faller til søvn. Noen som får en GHB-overdose kan være veldig urolig like før de blir bevisstløse. Og vi har også eksempler der de veksler mellom det å være veldig urolig og det å være bevisstløse. Hva skal man gjøre hvis man ser dette? Det viktigste er luftveiene. Spesielt hvis det bare er et GHB-inntak, ikke noen andre stoffer, så er det luftveiene som er ufri luftvei som er faremomentet for personen. For de som er helsepersonell, så er det lurt å overvåke respirasjonsfrekvensen, altså hvor fort pasienten puster, og oksygensaturasjonen. Blodtrykk og puls pleier å være ganske lite påvirket. Og så er det selvfølgelig greit for befolkningen generelt å vite når skal man ringe. Man skal ha en ganske lav terskel for å ringe når noen av en eller annen årsak er bevisstløs og kan ikke vekkes. Og særlig hvis ikke du har noe særlig erfaring med GHB-overdose, eller du ikke kan utelukke at andre midler er involvert, så bør du ringe etter hjelp. Så skal jeg si litt om medisinsk bruk av GHB. Når det ble fremstilt på 1960-tallet, så ble det prøvd ut til flere ting. Obstetrikk. Det ble brukt mot angst, mot depresjon. Det ble også brukt til å øke libido, altså seksuallyst. Og det ble brukt innenfor anestesi. Men det hadde en del ulempe ved seg, og det er ikke vanlig å bruke GHB til dette formålet nå lenger. Det er vanlig å bruke det mot er narkolepsi med katapleksi. Der har vi gode studier som tyder på at dette her er nyttig. Hva er narkolepsi med katapleksi? Narkolepsi er en slags søvnlidelse hvor du blir uttalt søvnig på dagtid, og de har risiko for å få såkalte kataplektiske anfall, det vil si episoder der muskeltonusen plutselig blir borte, og så faller de i bakken. Siden GHB er en av de få stoffene vi vet om som fremmer dyp søvn, så er en god og effektiv behandling for dem er å bruke GHB som et sovemiddel, og da to ganger i løpet av natten. Altså en gang før du legger deg, og en gang midt på natta. Det reduserer søvnigheten på dagtid, og reduserer faren for disse kataplektiske anfallene. Selvfølgelig, hvis personen bruker opioider, eller har søvnapnø, eller har rusproblemer, så må man være ekstra forsiktig med å bruke GHB. I nyere tid, og spesielt i Italia og Schweiz, er det vanlig å bruke GHB mot alkoholabstinens, altså avrusning av alkohol, det samme med opioider. Det er også blitt økende grad brukt mot alkoholavhengighet i kortere eller lengre perioder. Da er gjerne dosen selvfølgelig lavere enn det som brukes ved rus, og fordelt utover hele døgnet. Hvor trygt er sånn medisinsk bruk? Etter at GHB ble markedsført mot narkolepsi, så har man informasjon på ca. 26 000 pasienter som har brukt det, og ca. 0,2% rapporterte alvorlige bivirkninger, sånn som en overdose eller at de begynte å misbruke det. Vi har også en del data fra Italia og Schweiz etter at det har blitt brukt på institusjon og mot alkoholavhengige.
Og av 300 000 pasienter var det cirka 3 av 4 som hadde brukt det i abstinensbehandling, og 1 av 4 som hadde brukt det mot alkoholavhengighet. Så har man 7 overdoser og cirka 10 som begynte å misbruke det, og ingen dødsfall. De vanligste bivirkningene var svimmelhet og selvfølgelig tretthet. Og man så også at de som hadde et kokain- eller et heroinavhengighet, hadde økt risiko for å begynne å misbruke GHB. GHB er et rusmiddel som har unike farer ved seg. Og det har også noen fordeler rent medisinsk. Og det å sammenligne et stoff alene med seg selv under alle omstendigheter er litt sånn misvisende. Fordi man kan alltid bruke noe som er farlig relativt trygt, og du kan bruke noe som er trygt relativt farlig. Og det å blande rusmiddelbruk med legemiddelbruk er litt synd. Og jeg har skrevet en bok om dette som jeg fikk lov til å ha en slide om. Det er alt jeg hadde å si om GHB denne gang. Som vi hørte i samtalen med Gabrielle, så har hepatittvirus vært en medvirkende årsak til at skadereduksjonsfeltet har beveget seg fremover. Men selv om det har vært positivt, så har vi dessverre alt for mange som går rundt med hepatittvirus uten å ha kjennskap til at det kan fås vekk. I 2018 fikk vi en egen hepatittstrategi, og Martin, det skal du fortelle oss litt mer om. Jeg skal først og fremst fortelle om hepatitt C-biten av denne strategien. Hepatitt C er en av de store folkesykdommene i verden. Verdens helseorganisasjon mener at oppimot 17 millioner mennesker er smittet eller har kronisk hepatitt, og 10 millioner av dem er sprøytebrukere. Og det er oppimot 500 000 som dør hvert år globalt. Sammenlignet med overdoser, så er det veldig mye flere. Det er ca. 200 000 som dør av overdoser. Så det er altså 500 000 som dør av hepatitt C-infeksjon hvert år. Det er særlig leverskader, leverkreft og skrumplever. Så det er en av de store folkesykdommene i verden, som jeg sa. Og Verdens helseorganisasjon har nå bestemt at de arbeider for at innen 2030 skal hepatitt C være utrydda i verden, eliminert. Og i denne hepatittstrategien til regjeringa så legger regjeringa opp til at vi skal klare å nå det målet i 2023. Det er kort tid til. Og vi har en god vei å gå. Og det er viktig å tenke på at dette er et samarbeid mellom kommunene og spesialisthelsetjenesten. Spesialisthelsetjenesten skriver ut resepter på denne behandlingen som kurerer hepatitt C, men som ikke gir immunitet. Det er viktig. Det er en som er kurert for hepatitt C, kan fortsatt bli smittet etterpå av å dele sprøyte en gang til. Hvis vi ser kommunenes oppgaver ut fra smittevernloven, er ganske omfattende. De skal ha ordninger som gjør brukerutstyr, sterile sprøyter, kanyler og røykefolie for injeksjon gratis og enkelt tilgjengelig for alle injiserende rusmiddelbrukere som bor eller midlertidig oppholder seg i kommunen. Dette forebygger smitte med alle blodbørende sykdommer. Dette er sitat fra et brev Helsedirektoratet sendte til alle landets kommuner i 2018. Der står det også at kommunene skal tilby injiserende rusmiddelbrukere gratis vaksine mot hepatitt A og B dersom de ikke er smittet. De skal tilby informasjon om smitteforebyggende tiltak, diagnostikk og behandling. De skal henvise til spesialisttjenesten når det er nødvendig. Og i samarbeid med helseforetakene sørge for at alle som diagnostiseres med kronisk hepatitt C får et adekvat behandlingstilbud. Og her er det mye igjen på kommunen, tenker jeg. Dette er en plikt som ligger til kommunen, og som er kommuneoverlegens ansvar blir satt i gang. Nå har vi jobbet med hepatitt C-bussen det siste året, og da ser vi at her kan kommunene bli bedre. De har, som det heter, et forbedringspotensial. Målet i Norge er at ingen skal dø eller bli alvorlig syk av hepatitt C, og at hepatitt C skal elimineres som folkehelseproblem i Norge, som jeg sa. Og for å nå dette hovedmålet, så må antall personer som blir smittet med hepatitt C reduseres med 90% innen 2023. Og det betyr at
for å få til det så må vi jobbe veldig intensivt med diagnostikk og behandling i 2019 har jeg skrevet her, men for det ble, bildet ble laget da, 2020, 2021, 2022. I de årene som igjen før vi skal nå dette målet. Og Helsedirektoratet ønsker at alle kommuner som har sprøytebrukere i sin befolkning utarbeider en egen handlingsplan mot hepatitt C med målet å eliminere sykdommen lokalt. Og vår erfaring til nå at det veldig få kommuner som har en egen handlingsplan. Så her det mye igjen å gjøre. Stort forbedringspotensial igjen. Aller sist, de som det vanskeligst å nå, og som det viktigst å nå for å nå målet om å utrydde hepatitt C, det aktive injiserende sprøytebrukere. De kan smitte andre, de kan smitte hverandre, de kan bli smittet. Slik at hvis vi klarer å nå den gruppen, og gi dem diagnostikk og behandling, så veldig mye oppnådd. I 2018 så tok brukerorganisasjonen ProLarNet initiativ til hepatitt C-bussen, som jeg tror de fleste har hørt om. Dere ser bildet av den her, og dette bussen slik den så ut. I dag den blitt til en liten svart buss med sotede vinduer. Ser ut som en mafiabuss. Men den mye mer diskret både for brukerne, og den har større veisikkerhet for det teamet som jobber med bussen. Det vi glad for. Så husk på dette bildet, men dere kommer ikke til å se denne bussen på veien igjen. Det første året så var bussen bekostet av legemiddelindustrien, av de som produserer disse nye legemidlene som behandler hepatitt C. Men nå det siste året så har Helsedirektoratet gått inn og gitt bevilgninger for at bussen skal kunne rulle på norske veier. Til nå så har den vært på besøk i et 50-tals kommuner og testet mange og funnet folk som trenger behandling. Folk som har hatt veldig alvorlig hepatitt C med veldig dårlig leverstatus. Men i bussen så tar man en blodprøve for å finne antistoff. De som har et positiv antistofftest, de får en ny blodprøve hvor man undersøker om det kronisk hepatitt i blodet, hepatitt C. Og de blir også undersøkt med en fibroskan, en ultralyd, for å se status på leveren, sånn som de ser på bildet. Jeg beklager. Og det grunnen det jeg har tenkt å si, og jeg håper at alle kommunene både klarer å lage lokale planer og klarer å ta imot hepatitt C-bussen i 2021. Takk. Tusen takk, Martin. Da regner jeg med at innen 2023 så antall smittede redusert med 90%. Det går vi ut fra. Ja, det gjør vi. Sånn er det bare. Sånn er det bare. Men takk for det fine innlegget. Et viktig mål i nasjonal overdosestrategi at vi skal gi brukerne god kunnskap, slik at de som inntar rusmidler kan gjøre det på en mye tryggere måte. Det blåses derfor nytt liv i Switch-kampanjen. Gøtt er det. Og vi skal nå se en reportasje med Tonje Jevari fra foreningen Human Narkotikapolitikk. Nå står jeg inne på inhalasjonsrommet på brukerrommet på Prinsen mottakssenter i Oslo. Og hvis man hører litt støy, så er det helt riktig, for her er det kontinuerlig avtrekk. Og det må det være, for dette rommet er jo tilrettelagt for røyking. Det har vært noen politiske runder før man endelig kom hit, at man fikk åpnet dette brukerrommet. Det var mange som var litt redd for at flere ville begynne med stoff hvis man da hadde et inhalasjonsrom. Heldigvis så vet vi bedre, så det er veldig gledelig at dette rommet endelig er på plass, og at det var åpnet 31. august i år. For det er et av de viktigste tiltakene for å
redusere overdosedødeligheten, som jo da er målet med den nasjonale overdosestrategien. Et av tiltakene i nasjonal overdosestrategi er Switch-kampanjen, og det handler rett og slett om å motivere til å bytte til mindre skadelige inntaksmåter, som for eksempel da røyking. Det er en overgang å gå fra sprøyte til røyking, og det krever øvelse og at man lære seg teknikken. På samme måte som med injisering, så har man vært nødt til å øve seg på god injiseringsteknikk. Det gjelder også ved bruk av folie og røyking. Men når man først har fått teknikken inn, så er det mange som erfarer at det har noen fordeler. Både helsemessig, men også sosialt. Ved injisering så risikerer man ofte sår som blir betent, som ikke gror, bakterielle infeksjoner, abscesser, arr. Det unngår man ved røyking. Likeså smitte som av hepatitter og HIV, det unngår man også med røyking. Og så er det faktisk også lettere å beregne dosen ved røyking, for ved injisering, når innholdet i sprøyten er satt i året, så er dosen satt. Og i verste fall så blir du selv også ganske satt ut. Kan jo også få en overdose. Men med røyking så justerer man mye lettere. Man kan innta litt og litt til man blir frisk. Frisk nok til å få gjort det man hadde tenkt at man skulle gjøre. Og det er mange som erfarer det, at det er mye lettere det å fungere sosialt med røyking kontra injisering. Til forskjell fra injisering, hvor rusvirkninger går inn veldig fort og voldsomt, så voldsomt at man kan bli satt noe ut, så kommer rusvirkninger mye saktere inn, ikke så voldsomt, men så varer den mye lenger til gjengjeld. Og da er det jo mange som erfarer at man har mye bedre mulighet og tid til å fungere og være sosial. Men, og det har jo også en sånn økonomisk gevinst, det at man får strekt ut dosen, og at man hele tiden kan innta bare det man trenger hele tiden. Men det viktigste argumentet for å bytte fra sprøyte til røyking, det er jo det at man reduserer overdoser. Der hvor naloxon, motgift, redder livet overdose, så forebygger røyking de samme overdosene. Så for hver gang du velger å inhalere fremfor å injisere, så forebygger du en overdose. Og hva trenger man? Man trenger mye mindre utstyr enn ved injisering. For det du trenger, det er folie. En folie som da er tilvirket spesielt for heroinrøyking, og så trenger du en lighter, og så trenger du heroin. Og det er egentlig det. Avslutningsvis skal vi ha en samtale om lavterskeltilbud, og med oss for å sparke det i gang har vi den fantastiske mannen og erfaringskonsulenten Alfjon Hansen, som skal si litt om viktigheten av lavterskeltilbud fra et brukerperspektiv. Hei, jeg er her for å snakke om lavterskel fra brukerens øyne. Alf heter jeg. Jeg er 38 år fra St. Hanshaven i Oslo og jobber som arbeidsleder og erfaringskonsulent i Oslo kommune. Det er et arbeidstiltak for rusavhengige, hvor de får lov å prøve seg helt vanlig arbeid. Jeg skal snakke litt om lavterskel på godt og på vondt. Det er jo det som er veldig bra med lavterskel, er at det er veldig kort vei inn for å få hjelp. Det er takket være et lavterskeltilbud som heter 24-7, som er grunnen til at jeg står her i dag. Jeg var klar for å slutte med heroin etter mange år som tung rusmisbruker i Oslo.
og visste det at jeg kunne komme inn der for å starte substitusjonsbehandling med Subutex. Jeg hadde avvent meg cold turkey på en madrass hjemme hos min mor, for jeg visste at man ikke kunne ha heroin i systemet når man skulle over på Subutex. Da. Da ville man få en dårlig reaksjon. Jeg visste at på 24-7 kunne jeg starte behandling med en gang, så lenge jeg ikke hadde heroin i systemet. Og i motsetning til LAR, hvor det da var flere dagers ventetid, så var 24-7 det beste alternativet for meg. For de få dagene der kan være forskjellen på om man blir rusfri, eller om man fortsetter å ruse seg, i verste fall dør av en overdose. Så lavterskel, det er virkelig noe som trengs. Og så er det jo klart at et lavterskeltilbud har noen sider ved seg som kanskje ikke er veldig bra. Så meg som hadde et ønske om å bli rusfri, så er det på et lavterskeltilbud så samles det veldig mange som ruser seg. Og det å være i et miljø hvor det er veldig mange som ruser seg, og ikke så mange som kommer ut av det, da er det veldig vanskelig å motivere seg selv til å komme ut av det. Man ser ingen rundt seg som kommer ut av det, kanskje ingen hjelpeapparater rundt deg har tro på at du kan, eller at det er veldig realistisk at du skal komme ut av det. Men når jeg da endelig var klar, da, så må jeg jo gi all honnør til de som jobber rundt i tjenestene, for da sto de på rad og virkelig hjalp meg til å komme meg ut av det. Og nå har jeg vært rusfri i snart 5 år, og jobber 100% i Oslo kommune, og er kjempefornøyd med det. Så det er ikke bare dårlig. Så jeg vil gjerne gi all honnør til de som jobber i de forskjellige tjenestene, for de gjør en fantastisk jobb, og jeg tror ikke de får, den honnøren de trenger, eller har, virkelig fortjener. Så litt om hva jeg tenker kan gjøres bedre for at lavterskeltilbudene skal være så bra som mulig. Jeg tenker kanskje at brukerne av lavterskeltilbudene kanskje burde få være med og bestemme litt hvordan de skal utformes og hvordan de skal fungere. Det vil også gi de eierskap til tilbudene. Og jeg tror det når en bruker har et eierskap til et lavterskeltilbud, så fungerer tilbudet mye bedre. Det jobber jo veldig mye bra folk der, og hvis man da får med brukerne på laget, så tror jeg det bare blir enda bedre. Jeg mener også at det heller ikke burde være noe krav om noe rusfrihet egentlig noe sted. Hva du gjør hjemme i din egen leilighet når du er ferdig på jobben, det er det ingen som har noe med. Så kontroller som urinprøver og ja, spytteprøver og andre ting synes jeg er noe forbannet tull. Det å skulle bli rusfri må komme fra deg selv. Jeg har erfaring med at når man skal prøve å bli rusfri fordi noen andre vil det, så funker det veldig sjelden. Det må komme innifra, man må ha et ønske om å bli rusfri, og da må vi heller stå der da klare til å hjelpe de som har lyst til å komme seg ut av det. Ja, jeg mener at alle burde komme ut i jobb. Jeg har vært så heldig at jeg har kommet inn i noe som heter Nyttig arbeid, som er et arbeidstreningstiltak i velferdsetaten i Oslo kommune. Jeg startet der som deltaker 2,5 dager i uka og jobbet gratis et år på AAP. Og ble da tilbudt en 20% stilling etter hvert. Jeg begynte også på noe som heter Erfaringsskolen for å utdanne meg til å bli erfaringskonsulent. Og gjorde det i 1 år. Og slutta på Erfaringsskolen den 27.3, som var en fredag. Og mandagen etter så begynte jeg 100% i Nyttig arbeid som arbeidsleder. Og det jeg har kommet inn i Nyttig arbeid har gjort livet mitt helt fantastisk. Som sagt, det var ikke så mange som hadde håp om at jeg skulle klare meg, inkludert meg selv. Og derfor synes jeg det er viktig at vi aldri må miste håp om at folk kan komme tilbake til A4-livet. For det fortjener alle som har en vanskelig livssituasjon, og vi endrer på det. Så min drøm har gått i oppfyllelse. Så takk til Korus Øst og Korus Oslo for at jeg fikk komme her og snakke. Takk. Vi som bor i Norge har alle rett på nødvendig helsehjelp. Også de menneskene som strever med rus og psykiske utfordringer. Allikevel vet vi at mange ikke kommer inn i det ordinære helsetilbudet. Og kjære Anders Håkonsen fra Lillehammer kommune, skal vi bare starte basic. Hva er et lavterskeltilbud? Hva er lavterskeltilbud? Ja, hva er det? Jeg kan liksom komme opp med noen kriterier som jeg tenker er viktige da, i forhold til lavterskel. Og det er jo blant annet det med at du trenger ikke noe avtale. Du dropper inn når du har behov for det. Åpningstiden skal være gjerne døgnåpent.
der det mulig. Og du må føle deg trygg. Og du skal føle og du skal få hjelp og gjerne kunne bli loset videre inn i hjelpeapparatet da, eller i systemet hvis du ønsker det. Så for meg så er lavterskel skal liksom, det skal være den enkleste måten å be om hjelp, tenker jeg da, for brukeren. Ja, Aino Lundberg, du er jo fra 24/7. Er du enig i det Anders sier? Ja, det er lett å være enig med Anders i det. Vi har samme gulv å stå på, og samme helst veldig lave terskler, og ikke snuble i for brukerne, det er viktig. Det er en kamp å holde terskelen lav nok, fordi vi vil ofte rigge opp og lage regler, så minst mulig, det er vi helt enig i. Så er vi vel opptatt av at folk skal få altså nødvendig, altså gjerne mat. Ikke sant? Alt som står i den nye overdosestrategien er sånne ting som vi er opptatt av. Og så er det forskjell rundt omkring i landet. Noen har store byer, andre har små steder. Men altså en suppetallerken og brukerutstyr, topp. Vi prøver å gjøre mer. Jeg kan si litt mer om det etterpå, men det, altså det å være tilgjengelig, være vennlig, by på det folk trenger, låne bort telefonen, hjelpe til med NAV, altså, og by på den kompetansen vi forhåpentligvis har, som de brukerne som kommer til oss trenger at vi har. Ja, så jeg er helt enig. Det skal være lett å komme inn, og det skal være vennlig, og man skal ikke måtte forklare 5000 ting før man kommer inn. Mm. Og Alf, du er jo en del av brukersiden av det her, eller har vært det? Har vært det. Er du enig i det de sier om hva et lavterskeltilbud er? Er det sånn du føler det? Ja, jeg er veldig enig. Det å vite at det er en åpen dør der når du virkelig trenger det, at det er noen som møter deg på innsida uten masse krav om rusfrihet. Og, jeg har ikke en svær kravliste for at du skal få lov å komme inn. Da. Det betyr jo utrolig mye når du er på det mest kaotiske punktet i livet ditt, liksom, og alt rundt deg er kaos, og du kan ikke stole på noen. Og det da å vite at det er noen som jobber på et lavterskelsted som du kan stole på, og som du vet vil deg vel, da. Det betyr utrolig mye. Det er jo en vei til den terskelen. Det er vi jo alle enige om, at du skal jo komme deg til den terskelen selv om den er lav. Mm. Hva er det som skulle til for deg da, for å liksom tørre å gå inn der? Nei, man kommer jo som, eller jeg kan snakke for meg selv, som rusavhengig i mange år, så blir man drittlei. Jeg hadde jo lyst til å komme ut av det lenge. Men det var liksom der og da det var riktig for meg da. Og da visste jeg at på 24/7 kunne jeg komme og få starte substitusjonsbehandling. Forskjellen på det og LAR er at på LAR så må man vente flere dager. Eller måtte det da i hvert fall, og det kan være forskjell på liv og død. Så for meg så var det at de var der akkurat når jeg trengte det da. Og det er det som er så viktig med det med åpningstider og at det finnes mange tilbud. At det, når det akkurat når du trenger det, at det er et bra tilbud der. Ikke at det er hver onsdag mellom 12 og 2? Nei. Nei. Nei, og Martin, du ser jo hva som foregår i hele landet. Hvordan skal vi råde kommunene som fortsatt ikke har noe lavterskeltilbud? Før jeg sier noe om det, så har jeg lyst til å gripe fatt i noe Alf sa i innledningen. Altså, det der med at det er vanskelig å, altså hvis du har et mål om å bli rusmiddelfri, så er det kanskje vanskelig å være på et lavterskeltilbud hvor det er mange som lever kaotiske liv. Da. Så jeg tenker altså på det gode så vil et lavterskeltilbud forene de to sidene som også er motto til overdosstrategien. Altså, ja, visst kan det bli rusfri, men først må du overleve. Mm. Så det er liksom det helt basic, men også at det er et håp, som jeg synes også du understreket veldig godt at du har blitt møtt med på 24/7. Da. Mm. Men det, med hele landet, altså det, vi har jo ikke noen oversikt over hvilke steder det finnes lavterskeltilbud. Vi vet noe ut fra utdeling av brukerutstyr, som nå kanskje bikker 100 kommuner som har utdeling av brukerutstyr, som er lovpålagt for kommuner som har sprøytebrukere. Det er 40 kommuner som, eller 40 pluss som deler ut naloxon. Så det er ganske lang vei å gå hvis du tenker på at det er kanskje halvparten av landets kommuner har sprøytebrukere. Jeg tenker at det er jo for lite. Onsdager fra 10 til 12, fra 12 til 2, det er bedre enn ingenting.
tenker jeg. Altså et eller annet sted må de små kommunene som har en trøblete kommuneøkonomi starte. Så, og da tenker jeg at hvis de starter med suppe og brukerutstyr fra onsdager fra 12 til 2, så er det fint. For det er et utgangspunkt. Det er bedre enn at det ikke er noen ting. Jeg henger meg på den. Det er mye viktigere med et dårlig tilbud enn ikke noen tilbud i det hele tatt. Og så får man hele ambisjoner om at man kan øke og ha hver dag etter hvert. Mm. Jeg er helt enig. Mm. Og da er vel noe med forutsigbarheten også, da. Ikke sant? Er det 12 til 2, og du vet at da kan du få både suppe og brukerutstyr, og kanskje hvis du er heldig får vaske deg litt under armen, så er det utrolig mye verdt. Mm. Men det er klart at man ønsker seg, så veien derfra til full blown, sånn som vi fortrinnsvis skal være, da, er jo lang. Og ikke alle skal ha full blown heller. Mm. Så det, eller hva heter det? Oppskalert. Men dere startet antenn sånn på Lillehammer, gjorde dere ikke det? Jo, det er sånn 4-5 år siden. Før den tid så hadde jo ikke vi noe sånn type lavterskeltilbud i forhold til folk med rusutfordringer. Det var i hvert fall ikke noe sted hvor du kunne komme og være på en måte, selv om du var påvirket. Da. Så vi startet i det små med rett og slett en liten kommunal leilighet og startet med kaffekoppen og vaffelen og middag på lørdager. Og så har vi gradvis kunnet liksom ekspandere, ansatt nye folk, flyttet inn et nytt fint hus i Gamleveien og utvidet tilbudet. Og nå deler vi både ut sprøyter og naloxon og ha feltpleie blant annet. Mm. Ja. Så, men det er nå de siste 2 årene. Da. Så det handler bare om å begynne et sted og sørge for at folk i kommunen vet at døra er åpen, og der kan du komme og prate med noen. Ikke sant? Og jeg tror og nettopp det med relasjon liksom, er kanskje det aller viktigste her. At døra er åpen, og at det er på en måte folk som har tid til å prate med deg, og som du etter hvert lærer deg å stole på. Da. Men Aino, hvorfor er det ikke flere steder hvor folk kan ruse seg i trygge omgivelser? Det er et godt spørsmål. Jeg tenker det er et tidsspørsmål. Når kommer det flere steder, og byene går selvfølgelig foran på dette, så kan man tenke at noen steder kan man ruse seg, selv om ikke stedet tilbyr. Jeg jobbet på Lavterskel i Oslo kommune for 100 år siden. De ruset seg der. Og måten vi løste på var at vi sa, her er den gule bøtta, kast utstyret ditt her. Blir jeg ikke kastet ut? Nei, det blir ikke kastet ut. Ja, men det er jo forbudt. Ja, det er forbudt. Men det er jo en måte å tilnærme seg det på som er grei. Men Oslo kommune har jo nå brukerrom, og nå kommer snart hav. Og det er mye som er i vinden nå som jeg synes er spennende. Men jeg bare tilslutter meg så veldig deg, så det er så bra å høre om. Fordi man kan bygge fra nesten ingenting til større. Og noen steder holder det på et ikke så innmari stort nivå. Men jeg tenker en viktig ting å si om lavterskel, når man har økonomi til det, mulighet til det og personell til det, at det å substitusjonsmedisinere, og du sa det jo, du Alf, er en veldig, veldig ok og veldig overdose, altså dødsfallsforebyggende, altså livsbejaende. Ja, takk for ordet. Veldig bra. Så det håper jeg at vi er flere som kan fortsette med å medisinere. Og LAR gjør det jo. Men LAR har noen andre kriterier. Men vi er jo på samme banehalvdel, eller hva jeg skal si. Så det er veldig bra. Mm. Men Alf, hvordan er det man kan rigge til en tjeneste som brukerne ønsker, og som er økonomisk bærekraftig? Jeg tenker jo det at økonomisk bærekraftig, det koster jo jævla mye mer å ha meg gående på gata og stjele biler og inn og ut av fengsler og inn og ut på behandlinger og sånn, hvis man heller investerer det i et bra lavterskeltilbud som igjen kan inspirere meg til å gå veien videre til å bli nykter, begynne å betale skatt og få meg et helt vanlig jævla A4-liv, så må jo det, du sparer jo på det i lengden da. Så tenk litt lengre enn nesa rekker, tenker jeg. Det kan være et godt tips. Du trakk fram arbeid som er veldig viktig for deg. Hvordan ser arbeid på lavterskel ut egentlig? Du har jo for eksempel jobben, hvor de går rundt og plukker søppel. De driver vel med litt andre ting også. Og så er det like Oslo som står og selger blader. Og må huske på at alle rusavhengige er jo de jobber jo masse. De er kjempegode selgere. Mm. De er kjempegode logistikkmedarbeidere som transporterer dop hit og dit. De er kjempegode inkasso-innkrevere. Liksom, de sitter på masse kunnskap og har masse ressurser og kan jobbe på lik linje med alle andre, tror jeg. Da. Ikke alle selvfølgelig, men jeg mener vi må heve ambisjonsnivået når det gjelder arbeid på min gruppe.
Ja, så du har jo en kompetanse. Det sier jeg ofte til røverne i fengsel. De kan ingenting, jeg har ingenting. Jo, du har planlagt brekk. Mye logistikk her, mye timing. Det er jo, man har jo en CV, men det spørs jo da om noen aksepterer den CV-en da. Det er sant. Så det er jo veldig bra derfor at det har blitt veldig mye erfaringskonsulenter. Jeg tenkte jo i veldig mange år at all den tiden jeg har brukt på gata er bortkastet. Nå sitter jeg i dag 100% ansatt i Oslo kommune som erfaringskonsulent og kan bruke alt det tullet jeg driver med til å hjelpe andre til å unngå å gjøre så mye tull. Så jeg mener veldig at arbeid er rehabilitering. Det at noen venter at du kommer, noen liksom gleder seg til du kommer, du må dusje, du må se ordentlig ut, du må være skikket til jobb. Det gjør noe med deg. Det ga i hvert fall meg det lille type ræva jeg trengte ekstra. Ja. Jeg tenker også at du kan starte med veldig mye ulike aktiviteter på lavterskel, altså det som ikke stilles veldig store krav til. Sånn, jeg går tur med medvandreren en gang i uka, der kan hvem som helst komme. Du kan vandre deg til rusmiddelfrihet da, på et vis. Så altså, det er ikke én vei som gjelder for alle, det er mange veier som fører til målet da. Absolutt. Altså, dere er jo en gjeng med ildsjeler som jobber hardt for at mennesker i en sårbar gruppe skal få dem veldig mye bedre. Men jeg tenker jo også at det er ikke også et samfunnsansvar at for eksempel der du har ditt tilbud, Anders, så burde lokalbefolkningen også være med å hjelpe til. Jeg bare tenker på, altså, du sier du blir med medvandrerne, er det ikke litt plass der? For å få med at ikke det bare er ildsjeler og brukere, men at det skal være en del av lokalsamfunnet da. Jo, og vi har for eksempel Lillehammer så har vi jo på en måte også frivillige aktører som er med å bidra, Frelsesarmeen, Havang, Brukerstyrtsenter og sånne type ting. Og det som vi kanskje ikke er gode nok til, det er på en måte å samarbeide og prøve å lage en pakke sammen da, sånn at vi kan på en måte romme de behovene som brukeren har. Det blir litt sånn for mye å sitte på hver sin tue, kanskje. Så der er det absolutt en del forbedringspotensial, tenker jeg. Men du, Aino, dere, eller Bimerson, har jo jobbet både med frivillige, helt vanlige folk uten utdanning, og med høyt utdannet folk. Det der med å kunne møte folk, sånn som Alf understreker, er det noe du kan lære på en skole, eller er det noe du har i deg? Altså, du må i hvert fall ha den interessen for folk, og skjønne at de som kommer til 24-7 eller et annet sted er ganske like oss selv. Vi er mennesker, vi trenger kontakt. Så du kan klare deg helt fint uten utdanning og være en bra person for en som er litt i nød eller trenger noe hjelp. Men vi prøver vel å ha en balanse da. Så vi har et frivillig korps som nå dessverre, because of covid, ikke vi bruker, for det blir for trangt. Så det er synd, men det er sant. Så vi gjør så godt vi kan uten den gjengen. Og det gjelder flere, det er jeg helt sikker på. Men det er absolutt veldig viktig med frivillig innsats og engasjement. Så det er fint. Jeg kan si det for meg som rusavhengig, jeg kommer til et lavterskeltilbud. Om du har høyskole eller bachelor eller ikke utdannelse, det interesserer ikke meg. Så lenge det er et hyggelig og trygt menneske jeg kan komme til og følg meg trygg hos, da er det det viktigste. Jeg tenker på en ting til, og det er, du sier det bra du altså, det må jeg si. For det så er jo folk som oppsøker hjelp, og har levd på gata lenge, har de samme behovene og de samme interessene som de fleste av oss. Altså hele den, få hjelp til å få seg en fastlege, sånn at du kan få sjekket helsa med jevne mellomrom. Få orden på pengene dine på NAV. Altså, jeg kunne jo blitt gal hvis ikke jeg hadde fått lønna mi på den datoen jeg forventer den. Så forutsigbarheten og det å vite at du kan få hjelp til alle disse litt sånn basale tingene, det er noe av det jeg mener lavterskelstedene er det beste til. Fordi kommer du til TSB, altså spesialistbehandlinga, ikke sant, så er det jo mye som henger og slenger når du kommer inn der, og så skal du prøve å bruke huet til og hjertet til å få behandling. Men så er det du vet at du skal hjem til etterpå er ikke helt på stell nødvendigvis, selv om det skal være i orden før du kommer inn, men det er det jo ikke alltid. Så jeg tenker lavterskel brukt på en god måte er noe av det beste vi har å by på. Det burde applauderes mye mer. Enig. Men du,
På Lillehammer, har dere byens befolkning i ryggen? Har dere politiske partier i ryggen som sørger for at dere får noen penger gjennom budsjetten og sånne ting? Ja, nå, nå jobber jeg på gulvet. Så. Ja, ja, men hva, hvordan opplever du det? Så jeg opplever jo at det har jo på en måte vært, vært litt sånn satsning over noen år i forhold til hos oss da. Og så er det jo alltid litt like bekymringsverdig hvert år nå i forhold til budsjettkutt kutt og sånne type ting. Så, men det må vi jo leve med. Men vi merker jo nå blant annet bare, for eksempel på grunn av covid-19, så vi har vært nødt til å stenge deler av Gamleveien. Det er i hvert fall det som foregår inndørs, så merker vi jo det tydelig at, at brukerne savner det tilbud som vi har. Mm. Ikke sant? Så da får vi jo bekreftelse på at det er riktig det vi driver med. Så vi er veldig glad i det tilbudet vi har og redd for å miste det. Så nå begynner vi å nærme oss slutten på denne lavterskelsendingen. Men så helt til slutt tenkte jeg skulle spørre dere ett ønske om hvordan lavterskeltilbudet kan utvikle seg videre. Alf? Jeg er sjukfrøk, så jeg tar to. Det ene er mange flere tilbud, og det andre er substitusjonsbehandling på alle tilbudene. Jeg tenkte jeg skulle si substitusjonsbehandling. Hva skal jeg da finne på lille jukselappen min? Hjelp til fastlege, hjelp til mat. Altid mat. Ikke døgnet rundt nødvendigvis, men alltid næringsrik mat. Brukerutstyr. Lovpålagt. Ja. Anders? Nei, jeg tenker at vi må bli flinkere til å finne måter å få brukeren stemme på. For, sånn som jeg kan ha mange tanker om hva jeg tror er smart og lurt å drive med i forhold til behandling og lavterskel og sånn, men det å få liksom en representativ stemme fra dem som faktisk brukes det, det ønsker jeg at vi skal bli flinkere på. Ja. Finne nye måter. Og, Ja. Ja, Martin, hva tenker du? Akkurat nå så er jeg mest opptatt av budsjettet for Bergen, som jeg synes er katastrofalt dårlig. Bergen har vært et fyrtårn for lavterskel i Norge, og hvis det nye budsjettet går igjennom, så er jeg redd for at det blir omvendt i fremtiden. Vi får ikke håpe det, altså. Og tusen takk for praten, folkens. Det var så hyggelig å treffe dere alle sammen, og bare fortsette med det dere gjør. Og jeg håper det er mange som setter pris på det dere gjør, og det dere kan, ikke minst. Åh, da vet du, da nærmer vi oss slutten her. Vi er snart, det er bittelitt rann igjen, og det er bare for meg å si tusen hjertelig takk for meg. Og takk til alle som har bidratt i denne sendingen. Takk til dere som har fulgt oss gjennom hele denne sendingen, og tusen millioner takk til alle de fine menneskene der ute som hver eneste dag bidrar til å gi mennesker en bedre hverdag. Så takk for meg, takk for deg. Ha det bra.